Det går jo kanskje en grense for hvem man kan intervjue. Men jeg vet ikke hvor den grensen går da. Jeg, for meg så går den egentlig ingen steder. Jeg mener alle kan intervjues. Jeg vil intervjue Breivik til det hvis jeg har fått anledning til det. Jeg mener at vi ikke skal være redd for meninger som finnes. Fordi at det hjelper jo ikke at vi ikke kjenner til dem. Og så kan man jo spørre seg, hvor går grensen for hvilke konspirasjonsteorier og så videre skal spres? Altså, vi trenger ikke dra lenger enn til USA, altså det langt nok, men det liksom den samme kulturkretsen vår, hvor over ganske kort tid så var det, det alt er mulig å si. Altså før så, amerikanerne har sikkert tenkt mye rart før I tiden også, men det har liksom ikke blitt spredd I tradisjonelle medier. Men så mye som, det liksom ingen grenser for hva da vil jeg jo si særlig Trump-supportere da, kan lire av seg av konspirasjonsteorier og hvordan verden henger sammen. Og, og så hvor farlig det å spre det? Ikke sant? Jo, åpenbart. Det jo det, men... Er det det? Hvor farlig Nei. Har vi gjort bare konspirasjonsteoriene veldig farlige? Og vi har liksom forbudt dem litt, og YouTube og Google, de store mediehusene, eller skal vi si de her store mediegigantene, sensurerer jo ting. Altså, vi har jo gjort konspirasjonsteorier I tillegg til at før følte jeg det var liksom mer sånn kurios ting som folk syntes var gøy å dra opp liksom, og liksom ha det som en sånn samtaleemne med at man aldri tok det kanskje 100% alvorlig. Men nå det sånn, nå det blitt forbudt, nå det blitt sensurert, og da gjør man jo det, for det første enda mer attraktivt, og så hvor farlig egentlig disse konspirasjonsteoriene så fort de har fått denne merkelappen på seg da? Altså, de jo dødsfarlige. Vi har jo vår egen Breivik, Brendan Tarrant I New Zealand. Vi har en masse, hva skal vi si, incels, school shooters, kvasiterrorister I USA. Men betyr det at vi kan legge et lokk på det? For at disse konspirasjonsteoriene de finnes på ulike nettsteder. Ikke sant? 4chan, 8chan, forskjellige steder hvor de snakker sammen uten motforestillinger. Hvor de hisser hverandre opp. Og hvis man tar da eksempel Breivik, ikke sant? Når han var jo på disse nettstedene uten å, altså han flagget holdningene sine, men ikke planene sine. Og det helt åpenbart at han har trodd han har mye mer støtte enn han egentlig hadde. Mm. Fordi at der blir han bare heiet frem. Og så var det sånn, de få gangene han hadde vanlig sosial kontakt mot slutten av de siste årene før terrorangrepet, så tester han ut noen av disse ideene på venner, vanlige venner, som han så en sjelden gang. Og da var de sånn, jeg slappa, orker ikke begynne med det der, og ikke ødelegg forspillet, liksom, fordi med de der konspirasjonene. Mm. Men så kom jeg da til mitt eget arbeid med dette, da etter 22. juli, og jeg skrev en bok som heter En av oss, som handler om både Breivik og hva som skapte han, og hva som skapte AUF-erne, og ikke sant? Hvorfor vil noen endre Norge gjennom å få billigere bussbilletter I Finnmark, og det en stor sak for ungdom der oppe, og hvorfor velger Breivik å ønske å endre Norge med vold? Mm. Da går jeg gjennom alle, hele tankegodset hans, og bare legger det frem. Dette det han tror på, dette det han skriver om, dette det som, altså, ikke sant, kall det konspirasjonsteorier, kall det alt, liksom, noe har en slags bunn I virkeligheten. Men så jeg kan I hvert fall liksom, for min egen del, og der kommer vi til det, hvem gir du mikrofonen? Jeg søkte jo mange ganger om et intervju med han. Jeg gjorde det. Og da måtte jeg gå noen runder med meg selv, skal jeg intervjue han, så bare sånn, jeg skriver en bok om han, selvfølgelig skal jeg intervjue han. Mm. Hvor langt kom du da I prosessen? Vi brevvekslet. Han jo en forhandler, så han det første brevet som var et svar da, på min intervjuforespørsel var, jo, det kunne han tenke seg, men da måtte han få være med å skrive boka. Mm. Så da sa han sånn, hvis du skrev, altså jeg da, hvis jeg kunne skrive starten og slutten, så kunne han få skrive midten. Ja. Og så kunne jeg til og med få lov å velge titel på boka. Men da skulle det være et sånt samarbeid. Og så måtte jeg jo skrive tilbake igjen at det ikke mulig.
Og så han skulle hele tiden, ja, men tenk så attraktivt for deg, du vil være den første I verden som intervjuer meg. Så han, det var litt sånn frem og tilbake, men jeg fikk absolutt noen brevsitater jeg kunne bruke da, men jeg fikk ikke møtt han. Det, altså, ville du vært enig at det som har vært mest fair overfor både Breivik og publikum, ville vært å kjørt en uredigert seanse verbalt eller TV-linært som da kringkastet som en podcast eller som et TV-program eller som et lydprogram, så hvor faktisk ingenting tatt bort? Fair mot han, altså det hadde sannsynligvis ikke vært fair mot han, for han jo, altså... retten gjorde jo et valg på å ikke kringkaste hva han sa. Mm. Men han hadde ikke kommet godt ut av det hvis de hadde kringkastet det, fordi han jo veldig, hva skal man si, han jo ikke konsistent, han ganske rotete, han ganske veik I argumentasjon når han først får ordet. Jeg husker jeg til og med satt I den, når vi satt I 10 uker I den der 22. juli-rettssaken, til tider når han hadde ordet fritt, så det sånn, at du sitter og kjeder deg til meg, bare sånn, oi herregud, nå sitter jeg og kjeder meg, liksom. Nå har han timen sin, og jeg sitter og kjeder meg, fordi, og det kanskje hans problem, han er kjedelig. Han faktisk ganske kjedelig. Og det jo også hans, det jo mange ting om hans tragedie, eller hvordan det ble som det ble med han, da, jo også det at han var ganske, ikke sant, når han prøvde å bli... en vinner overalt, om det var graffiti-miljø, eller om det var I Fremskrittspartiet, om det var for å bli rik, alle disse miljøene han var innom, så var det noe med at folk syntes han var kjedelig. Det var en I Fremskrittspartiet som sa det, og det var en sånn slitsom fyr her, sa til kona si da, han kom hjem, eller kjæresten sin, som jeg intervjuet etterpå, som sa liksom, han var jo først og fremst veldig kjedelig, og samme I graffiti-miljø, så det sånn, han var liksom sånn type som, det ikke han du har lyst til å være med, sånn at det jo noe med han en ekstremt dårlig formidler jo et ord som som kanskje for meg betyr noe annet da, men han er ingen leder da. Han ingen leder akkurat. Han ingen lederskikkelse og hvis du hører han snakke så det ikke så mange som har lyst til å følge han da. Men gjennom de handlingene sine så fikk han jo en om ikke stor, så fikk han jo liksom en heltestatus I noen få miljøer da, men en gang han åpnet munnen, så synes folk bare han var ganske teit. Men la oss si, hvis man hadde hatt den type, den uredigerte sånn at, som jeg liksom, på stående fot, uten som tenker på jussen, altså vern, alt det, altså skal vi si, journalistiske prinsipper, etikk, bla bla. Jeg tenker bare, vil ikke det spilt med visse spilleregler Gunn, at hvis du går solo eller inn på disse tingene her I feil rekkefølge så må vi bare avbryte så vi må ha noen regler for hvordan vi holder praten gående eller så holder det ganske åpent da. Jeg synes at 22. juli-rettssaken gjorde det riktige valget fordi hvis han hadde visst han visste jo at det ikke ble sendt han visste at det var bare vi som satt I salen som hørte hva han sa og kunne referere det ikke filme det, men kunne referere det hadde han visst at dette går ut I hele verden så hadde han opptrådt på en annen måte tror jeg ja. Og valgt ut mer soundbites kanskje vært enda mer ekstrem gjort mer av disse nazihilsene sine altså, han, det var jo noe med at det var en litt sånn parkering av han som medieperson fordi han sa jo det helt klart For meg, rettssaken, det en scene. Det dit jeg skal. Yes. Det det jeg ønsker. Jeg har begått massakren på Utøya for å lansere boken min, sa han da, altså den der manifestet hans, men han kalte det jo en boklansering. For å lansere boken min, altså dette manifestet på 1500 sider, og lanseringsfesten på en måte rettssaken. Mm. Og den lanseringsfesten ble kanselert, den ble parkert, jeg mener det var riktig, og så må vi også tenke med hensyn til offrene, med hensyn til familiene, som dette var, det var enda ikke gått et år da rettssaken var, den var begynte I april, året etter, og familiene som satt der, han har drept barna deres,
Og for dem så var det viktig at de holdningene hans, han skulle ikke få noe frirom, han skulle ikke på en måte få det som han hadde planlagt eller ønsket det da, å få den der scenen til hele verden. Når du kommer på det stadiet, altså til det stedet hvor det ikke er noe, friheten er definitivt borte, du vet litt hva, sånn cirka hva livet bringer videre, er liksom da de få halmstrålene, eller målene du har igjen, er å stå i en historien og prøve å finne de scenene og de vinduene hvor du faktisk kan få sagt noe som kommer til å stå igjen i historien som i form av bøker eller på internett, at det er liksom det eneste gjenstående målet er liksom manifestere seg selv inn i fremtiden ved de sjansene som måtte komme. Da. For eksempel via å skrive bok med deg, så har han en mulighet til å liksom, bli stående igjen i historien på å påvirke den i litt større grad. Det er jo dette han søker i alt han gjør. Fordi som han jo også sier, jeg har offret friheten min, jeg har offret livet mitt da, i hermetegn her, ved den massakren. Det visste han på en måte, selv om han også skriver i manifestet sitt at han regner med at innen 10-15 år så kommer militante nasjonalister til å befri han. Altså, det er vanskelig å vite, men han trodde han egentlig det, at denne, han sier jo dette er starten på det han kaller den konservative revolusjonen. Ville den føre frem, ville militante ta over over resten av Europa. Han skriver i hvert fall om det, jeg vet ikke om han egentlig tror det. Men han, hva var livet hans når han kunne offre det så lett? Da er det noe med at altså den klassiske psykologiske forklaringen er jo, altså vi har liksom basale behov, men det er også et behov som kommer rett etter mat og drikk og klær og sånn som barn, er oppmerksomhet. Mm. Et barn som ikke får oppmerksomhet får en vannutvikling, en feilutvikling som han åpenbart fikk, og særlig det med hvis du har den der oppmerksomheten som er av og på, ikke sant? Jeg elsker deg, jeg hater deg, jeg elsker deg, jeg hater deg, eller klemslag, som han var utsatt for da, blant annet en borderline-mor, uten å legge skylden på henne, men han hadde ingen trygg oppvekst. Og så er det sånn, hvis ikke du får, hvem trenger vi oppmerksomhet fra? Våre nærmeste. Det er liksom det viktigste. Når du ikke får det, så vil du søke oppmerksomhet andre steder fra, og de store scenene. Og ettersom årene går, nå er det 10, eller hva blir det? Det blir faktisk 12 år i år. Da jeg skrev den boken, så var jeg nok mer på det politiske enn det personlige. Jeg altså absolutt fremla liksom begge forklaringsmodellene. Men av en eller annen grunn, ettersom årene går, så blir jeg mer og mer på det personlige på han. Da, at han ville bli sett, han ville bli hørt, han ville bli fryktet. Mm. Ikke sant? Hvis du ikke blir sett, så vil du heller bli fryktet enn elsket. Altså, så, det er liksom, så det er noe der at dette er det han vil stå igjen, som du sier, tilbake til spørsmålet ditt. Liksom, han vil bli stående i historiebøkene, fordi han har jo ikke noe liv, han hadde ikke noe liv, han har ikke noe liv nå. Men det er ringvirkningene, det er ettervirkningene av handlingene som han prøver å spre. Og så er det jo det at han trodde vel kanskje at han skulle få litt lettere access til medier. Mm. Norske medier synes jeg har vært veldig ansvarlige på, han sender jo brev hele tiden til redaksjonene, som de ikke trykker. Ja. Og det at han en stund kunne han jo skrive og kommunisere med veldig mange andre høyere ekstreme i Europa, som han gjorde, så ble jo det stanset. Og så går jo han til rettssak mot staten, fordi han mener menneskerettigheten hans er brutt, fordi han ikke får kommunisert ut fritt. Altså ytringsfriheten hans er brutt. Mm. Og den tappte han jo til sist, den saken. Sånn at du har ikke rett til å spre holdninger som kan føre til vold. Fordi hans handlinger er en, altså hans meninger er en voldelig handling da, fordi de kan inspirere andre til vold. Så ja, han har heldigvis ikke fått det som han planla. Tenk på det tankeeksperimentet her, jeg bare kom til å tenke på mens du snakket nå, at la oss si hvis han aldri kom til Utøya, at det altså, da ble med regjeringskvartalet, hvordan vi hadde forholdt oss til denne saken her. Altså det ville vært nøyaktig den samme personen med de samme ideologien, samme ideene, samme drivkraften og visjonen om hva han ville og hvor han ville med dette. Men vi ville jo sannsynligvis sett på en sånn type terroraksjon, altså med regjeringskvartalet på en helt annen måte, og kanskje også rettssaken ville spilt annerledes, kanskje også straffutmålingen ville vært annerledes. Jeg vet ikke, men altså, det er litt sånn, det ville jo
det ville jo sett veldig annerledes ut etterspillet hvis det bare hadde vært regjeringskvartalet, tror du ikke? Det klart at han viste jo noen egenskaper som helt annerledes enn å sprenge en bygning du ja, som kjørte frem den bomben og så dro han. Men nå han jo verdens mest eller på en måte den mest, hva skal man si, dødelige soloterroristen, da. Eller i Europa, unnskyld, i Europa. Det jo Timothy McVeigh i USA. Mm. Men det veldig, veldig få som, men det var en bombe, men den som, altså på en måte den mest dødelige skytteren da, i verden. Det ingen andre som har gjort dette alene, som har klart å gjøre det alene, så det klart at det skapte jo en oppmerksomhet i verden som vi nok på ingen måte ville hatt med de med bare regjeringskvartalet, som også var 8 tragiske dødsfall og flere sårede. Men jeg tror nok noe med at som vi spurte oss om, vi som skrev om det, altså hvordan det mulig å stå foran en ung jente som sier, fordi hun vant til at det argumentene som vinner, så sier hun, han, det jo en av de helt i starten, som sier, nå må du bare slutte å skyte, så skyter han henne rett ned i pannen. Rett ned. Altså, hvem det? Man bruker ord som monster, hvordan det mulig i en ikke-krigssituasjon, da, selv om han mener jo han i krig. Men straffen ville nok blitt den samme, fordi 8 drap, det nok livstid det også. Men det klart at de der helt ekstreme egenskapene ved å skyte ned uskyldige barn og ungdommer og noen voksne på Utøya, og han er formet av oss han også. Han har jo ikke vokst opp i et vakuum, han har gått på en vanlig norsk skole, vanlig norsk oppvekst, altså det noe med hvem han, hvem vi, hvem samfunnet, så, så det klart at det skapte jo noen enormt store dimensjoner over den forbrytelsen hans. Det ganske plagsomt, tenk på det, sånn, han sånn, man blitt sånn, og det her med som jeg har diskutert med en av Røveringe 100 ganger, altså, er vi onde, eller gjør vi onde handlinger? Jeg veldig opptatt av at vi gjør onde handlinger, og det litt fordi jeg med mine bøker, altså nesten alle mine bøker, handler jo om fienden vår til en viss grad, da, ikke sant? Breivik i den grad han fienden vår, eller Taliban, eller andre bøker jeg har skrevet om, og mennesker jeg har skrevet om, altså fienden vår, de andre, som har begått helt bestialske handlinger. Så tenker jeg at jeg prøver å unngå de største ordene, ondskap, sannhet, altså ord som er på en måte liksom ord fra eventyr nå, da, den onde dronningen. Og så. Jeg bare tenker at det er mennesker er mennesker, og det er mennesker som begår de verste handlingene som finnes. Og det er også andre som sier at det er bestialsk, ja. Eller det er umenneskelig. Det er bare sånn, umenneskelig? Nei, altså se på Russland og Ukraina nå, men også liksom Bosnia tidligere, eller Kongo, eller Rwanda. Mm. Dette er mennesker som har begått alle de grusomme handlingene. Så jeg er jo ikke filosof, men prøver da å bare dechiffrere det ned til veldig, veldig små handlinger, og gjerne til med handlinger du kan kjenne igjen i deg selv. Jeg likte en setning som Asle Toje her hadde en av de 100 episoder vi har spilt igjen, sa sivilisasjonen en veldig tynn hinne, og det veldig ukomfortabelt og kanskje litt sånn sivilisasjonsbrytende og litt fryktskapende å tenke på at vi alle har kapasitet til å gjøre disse tingene som vi sier bestialsk, umenneskelig. Men at i sivilisasjonsbobla så har vi et system som både forhindrer at vi kanskje blir sånn og trenger å måtte gjøre de vanskeligste av vanskelige valg som vi leser om i sultkatastrofer, om kriger og tenker sånn, det der vil aldri jeg gjort, eller mitt folk, eller nordmenn gjort, og så videre, men så
tror man man må på et visst tidspunkt bare innse, som også den klassiske, kunne du bytte en nazist? Ja, jeg tror de aller fleste kunne blitt det, under de liksom, riktige eller gale omstendighetene. Ja, men jeg tror ikke at alle kan begå de verste handlingene. Så den, jeg ser det med hinnen av sivilisasjon, og der jo vi litt sånn forskånet i Norge, ikke sant? Fordi at vi, det veldig mye vi i vår oppvekst, i våre liv, og senere ikke har trengt å gjøre, fordi vi har alt vi trenger. Men man ser jo også i historien, det er alltid noen som forsvarer, som velger å gjemme de som på flukt, som velger liksom med sin eget liv som innsats å stå imot. Mm. Og handlingen til Breivik, det er svært, svært, svært få som kunne gjennomført, fordi det er vanskelig å drepe, og han hadde jo også sånne meditative mekanismer som han liksom skulle gå gjennom, fordi han visste at det var vanskelig å drepe, ikke sant? Sånn som han mente i hvert fall at soldater også måtte gjøre. Sånn at jeg tenker at det er det handler tilbake til oppvekst igjen, da. Så kan man si, selvfølgelig er ikke oppveksten hans ansvarlig for hans handlinger. Men de som har forsket, det hun Ragnhild Bjørnbekk, som fortalte meg, hun forsker jo på voldelige kriminelle. Voldelige kriminelle, altså de som har begått drap, voldtekt, ulike ekstremvold i Norge. Hun sier at man kan ikke si at hvis du har en dårlig oppvekst, så blir du voldelig kriminell. Men hvis du er voldelig kriminell, så er det nesten 100% at du har noe i oppveksten din. Yes. Utrygghet eller mishandling. Og det er jo et skremmende perspektiv. Men hvor var det strandet til slutt med den dialogen og den brevutvekslingen der hadde? Altså, hvor var det stoppet? Nei, det stoppet egentlig ikke. Tiden gikk, og jeg var ferdig med boka. Og hadde fått de siste brevene. Jeg hadde ikke tenkt å sitte og vente på han. Altså jeg kunne jo ikke forhandle med han heller. Han kunne ikke la han få noe inngang til boken. Men han fortsatte å skrive brev da, etter at jeg hadde levert manus. Og, så kom jeg hjem i privat... er det mail, eller er det håndskrevne brev? Nei, vet du hva? Jeg husker første gang jeg fikk det brevet, fordi da jeg tenkte, ok, hvis jeg legger ved en frankert konvolutt, så er det større sjanse for at han svarer, fordi så slipper han å tenke i fengsel, jeg trenger et frimerke, en konvolutt. Så jeg sendte dette brevet, og så sendte jeg frankert konvolutt med min adresse. Og, privatadressen, altså? Privatadressen, ja. Han satt jo i fengsel, da. Og så et blankt ark som han kunne til og med skrive på. Og så gikk det jo ganske mange måneder, faktisk, og så skulle jeg levere, litt sent i barnehagen, og så åpner da sønnen min postkassen, og tar opp, jeg ser jo med en gang at det er fra han, for det er jo min egen håndskrift, og jeg er bare sånn, nei, gi meg det brevet, jeg bare tok det brevet, og hva skal jeg kunne ikke åpne, jeg måtte levere han i barnehagen, jeg bare sånn, jeg måtte få han vekk, og trygge rammer, så jeg la det på et sted på hylla, liksom, låste døra, leverte da eldstemannen i barnehagen, kom hjem, og satte meg ned og leste, og husker, at jeg ble helt kvalm. Det var en rar følelse da jeg sitter i den rettssaken og, ikke sant, med foreldrene og de overlevende. Og så er det sånn, så får jeg den reaksjonen, jeg som er journalist med et kjølig blikk, liksom, at bare sånn, han har skrevet dette, liksom. Altså jeg hadde et sånt veldig sånn nært, selv om jeg på en måte prøvde å se han utenfra og innenfra, så var det noe med at det var faktisk hadde en sånn fysisk reaksjon på sitt og lese, og kanskje liksom hørte stemmen hans i der, for det var sånn kjære, det var liksom kjære og Åsen Sverstad, liksom sånn, og for en ære å få et brev fra en sånn stjerneforfatter som deg, altså var veldig sånn, og det er han også kjent for, ikke sant, han må hele tiden være sånn veldig høflig og innsmigrende, og det er jo derfor også de fengselsvaktene må skiftes ut så ofte, fordi han kommer liksom også inn i livene deres på en sånn, oi, hvordan går det med barna dine? Altså på en måte, de bare sånn, ja. Sånn at det husker jeg var en ganske sånn, ja, en første sånn fysisk reaksjon, da. Men da var det brev, ja, med stadig vekk, så jeg sponset ham med de frimerkene.
Men var det sånn, kan du beskrive det som en sånn diametral motsatt følelse av å komme I kontakt med, for det alle folk kan relatere til jo når vi møter på noen mennesker de beundrer, så friker vi helt ut, vi greier ikke å tenke riktig, vi bare sånn, vet ikke hva vi skal si, vi blir svett, vi blir helt kaotisk av øyeblikket da. Det nesten sånn en diametralt motsatt følelse at man av møte noen man beundrer, eller? Altså, jeg møtte han jo ikke, så jeg tror det hadde vært veldig motsatt. Og jeg fikk så nært forhold til de døde, og det høres kanskje rart ut. Mm. Men når jeg hadde valgt ut da hvilke tre unge mennesker jeg skulle beskrive, som ikke kom hjem fra Utøya, så måtte jeg jo bli kjent med dem etter at de var døde. Altså, jeg begynte ofte med foreldrene, hvordan de forelsket seg og begynte å planlegge barn og hvordan liksom, dette var jo veldig ønskede barn, I hvert fall de som jeg møtte og veldig sånn, ja, bra familier vanlige familier, men veldig sånn ja, kjærlighetsfulle familier og hvordan de forteller om barndommen, så jeg blir på en måte kjent med barna og skal mane dem tilbake til livet I den boken da, igjen av oss, hvor jeg liksom, ja, barndommen og ungdomstiden, og de siste dagene før de drar til Utøya, og hva de drømmer om. Og. Så jeg tror nok at jeg var veldig, jeg gikk gjennom en sorg når de ble drept, og den lever I meg ennå, jeg har kontakt med de familiene ennå, det er noe med at av den grunn, så var jeg veldig sint på Anders Behring Breivik, at liksom, han drepte de uten å vite hvem de var. Jeg følger jo med nå, de ville jo vært 30 nå, disse her, for de var 18 alle de tre da, som jeg skrev om. Men at jeg sint, men jeg veldig opptatt av at I mine bøker, at man ikke skal merke det. Det skrevet veldig sånn nøytralt. Så selv om jeg kan sitte på tastatur og bare tenke sånn, dette burde Breivik lese, ikke sant? Jeg var sånn, så skal jeg bare skrive det ned. Så husker jeg når jeg var ferdig med boka, så var det sånn, så fikk jeg et brev fra advokaten hans som spurte, kan du sende Breivik en bok? Og da var det sånn, selv om jeg hadde sittet og skrevet, dette skal han faen meg lese. Mm, det siste jeg kunne tenkt meg å sende han en bok. Mm. Og så fikk jeg, etter en stund til, fikk jeg et nytt brev fra advokaten. Kan du sende han en bok? Og så bare tenkte jeg sånn, det faktisk rimeligere for den advokaten å gå og kjøpe en bok. Ja, hold meg nå utenfor og sende han den boken. Så vi gjorde ikke det. Han fikk lest den til slutt, da, for han sendte meg en brev etter å ha lest den. Men, altså, ja. Bare sånn, han fulgte bare en slags ordre fra klienten sin, da, som bare sånn, jeg skal ha den fra oss, jeg skal ikke ha den via... Altså, han kunne bare bedt advokaten sin kjøpe den. Selvfølgelig, ja. Nei. Men det sånn der, uten sammenligning på en måte, hvordan du jobber og hva du skriver, men sånn, litt sånn hobbyforfatter selv, og det der du blander inn følelser og emosjoner mens du sitter der med enten tastaturet eller blyanten. Og det sånn der, den oppdagelsen, uten at dette noe som publisert eller noe sånt, det veldig sånn, private personlige ting, da, så sånn, i det liksom, tårer begynner å treffe papiret eller den PC-en du sitter på, og du bare, ordet må komme av seg selv, og du kommer inn i en sånn flytsone, er det... Nå stopper du i de liksom, mest intense skrivestunden du har hatt, hvor du blir emosjonell og kjenner følelsen kommer, fortsetter du bare å skrive da, og nesten oppsøker for å komme I den tilstanden, eller må du liksom, ta pause fra arbeidet for å holde deg nøkternt og holde deg on track? Jeg tror du bare skal fortsette da, for da har du jo åpenbart truffet noe I deg selv, og jeg oppsøker det ikke på ingen måte, fordi det kommer vel ofte litt sånn uventet, men det nok denne boken, altså en av oss, som jeg har vel grått mest over. Mm. Så da det bare å fortsette, men det som da viktig at man redigerer etterpå. Fordi det ikke du som skal føle, det leseren som skal føle. Så jeg tenker at kjør på, jeg skriver ofte mye mer I klisjéer, altså ikke sant, førsteutkastene, så må du liksom bare, tenker jeg da, bare kjøre på. Du I en skrivemodus, så må du bare skrive ned så mye du kan, og glemme at dette klisjéfylt eller gjentagende, eller sånn, og så har man heldigvis en redaktør, og seg selv senere, og, som kan ta vekk og ta ned, fordi at det ikke jeg som skal være sint, det ikke jeg som skal være lei meg, det det leseren som skal være. Og da tror jeg at jeg, I hvert fall min metode å ta ting ned, for ellers det ikke rom
for leseren å føle. Jeg har også lest bøker om det om 22. juli eller om andre ja, store dramaer hvor forfatteren åpenbart sint og banker det inn, så du bare blir sånn, ja, hallo, jeg skjønt, og jeg enig, og jeg synes også dette trist, men ikke sant, at du blir bare litt sånn irritert, i hvert fall blir jeg det da. Interessant, for jeg vil gjette på frem til at hvis du blir sint eller følsom, så blir det veldig stor sjanse for at jeg også... Nei, for det ikke plass til deg. I hvert fall ikke sånn som jeg tenker at det bør være da, så jeg bør bare skrive det veldig subtilt, sånn til at du... at det treffer noe i deg som litt uventet. For hvis jeg sint, så det ikke uventet. Ja, det kan jeg aldri tenke meg. En forfatter som kjempesint og veldig arg og veldig argumenterende, altså, da har han gjort hele jobben. Da. Det jo, det skal være noe, du skal jobbe litt du også. Interessant, fordi dette et annet format, da. Men jeg har jo sagt det en gang at jeg lager dette her for meg selv. Jeg tar aldri imot lytterspørsmål eller spør hva kanskje lytterne har lyst til å høre. De har kanskje lyst til å gå over på det tema. Jeg bare lar samtalen egentlig slide dit jeg vil, og så holder jeg den interessant for meg selv. Og litt sånn, ok, hvis jeg synes det er interessant, så er det kanskje noen andre som synes det er interessant. Altså, det er liksom litt annen approach på det enn ja, det er så interessant at du da først går liksom i subjektiv modus, så redigerer du ned til okay, hvordan skal liksom leseren få ta en del av disse følelsene da. Ja, og det blir jo helt forskjellige formater, nettopp fordi at du går ut på lufta uredigert, og det har jo sine styrker, fordi lytteren er her og nå. Mens en bok er jo et gjennomarbeidet produkt, altså hvor mange ganger har man skrevet gjennom en bok? Forfatter forskjellig, men 10 ganger, flere passasjer, 20, 30, 40 ganger er det skrevet om. Hvis man regner med alle gangene man har endret på ord eller ordlyd eller flyttet på setninger eller altså, hadde man hatt et verktøy, det hadde vært interessant å sett hvor mange ganger man egentlig har skrevet om ting. Altså, hvis noen kunne registrert det sånn digitalt, så er det altså, kanskje er det 50 ganger. Noen setninger sitter selvfølgelig med en gang, men det er et gjennomarbeidet produkt da, eller et verk. Ja, definitivt. Ja, det er veldig sant. Jeg skal hoppe tilbake til en ting som vi snakket om i sted, som jeg synes også er sånn, dette her med å stå igjen i historien, eller at når vi blir borte, så er det noe igjen oss, om det er navnet vårt, eller bare få det på trykk. Og du var jo hos Kyrre, krisemøter, og da snakket du jo om boka «De afghanerne». Og da var det sånn der, og da bare lurer jeg på sånn, kanskje større gjennom alle arbeidene dine, alle intervjuene du gjør, får du en følelse, vi kan ta det der med afghanerne, så da er du også på besøk hos en mann som heter Bashir, som er i Taliban, og så er det da andre i den klikken eller miljøet som da spør, kan du ikke være snill putte meg inn i boka? Altså, kan du ikke skrive litt om meg, bare sett navnet mitt på trykk der? Og det hang jeg meg så opp i, bare sånn, Er det en mannegreie, eksklusivt for menn i størst mulig grad, at de har lyst til å stå inn i historien, bare skriv navnet mitt, at det er noe i oss som vi gjør den innsatsen her, dette er livet vårt, men hvis det er noe som helst måte for at vi kan bli foreviget bittelitt inn i fremtiden, etter vår død, eller bare litt større, så er vi veldig keen på å stå inn. Er det inne på noe der? Jeg vet ikke om det er noe forskjell på menn og kvinner der. Altså, akkurat i Afghanistan så er det jo åpenbart en forskjell, fordi kvinners navn skal jo ikke nevnes, og alle Taliban-konene og alle Taliban-kvinnene, de vil gjerne fortelle historien sin, men de skal ikke vite hvem jeg er. Ikke sant? Jeg skal ikke identifiseres. Mens med de Taliban-krigerne, jeg ble litt overrasket, for jeg var jo, først og fremst var jeg overrasket over at de ville la seg intervjue av fienden. Det var jo, jeg kom jo før det var gått et år, siden Vesten var, altså jeg ville blitt kidnappet av Bashir, og det var jo det han levde av, blant annet, bortføre folk, og han var en slags moneymaker da, for Taliban, både vestlige offre og afghanere med penger. Men så det var gått såpass kort tid siden han også liksom, ja, drev terrorangrep og sånn. Og så sitter han og plutselig skal bli intervjuet av en som kommer fra NATO. Da. Og det kan være liksom overraskende over at han, eller at jeg vant den tilliten hos han, så det lurte jeg veldig på. Spurte han ikke så mye om det, for jeg var redd for at han skulle ombestemme seg sånn, åja, faen det. Det har du rett i. Nei, det der vil jeg ikke være med på likevel. Men jeg fant ut at det var på en måte statushevende for Bashir, da, Taliban-kommandanten, at han var jo tross alt en av flere kommandanter, at han liksom, ok, jeg får en biografi
før jeg dør, ikke sant? Livet hans henger jo også en tynn tråd, det er jo ikke ro og fred I landet enda. Og så var det alle disse litt sånn skeptiske typene som satt rundt han hele tiden, livvakten og sånn, og det som var litt morsomt var jo at jeg fikk lov å ta alt opp på bånd, og det har jeg blitt veldig flink til å gjøre nå, fordi at folk skal siteres helt korrekt, og jeg vil vite korrekt hva som ble sagt. Og det gjorde du ikke før? Nei, jeg gjorde ikke så mye før. Jeg gjør det. Nå gjør jeg det helt konsekvent hele tiden. Ja. Og det så verdifullt. Det tar jo lang tid å transkribere, da. Eller nå finnes det også selvfølgelig transkriberingsverktøy, men ikke på halve språk. Så det som jeg gjorde her var at jeg har jo med en tolk som oversetter intervjuet, da, for eksempel med Bashir. Frem og tilbake, frem og tilbake. Så ligger iPhonen liksom litt midt i rommet. Det var ikke intendert egentlig, men den tar jo opp alt. Mm. Så den tar også opp hva de snakket om bak i hjørnet der. Og der er det jo litt sånn, hun er spion, ikke sant? Hvem er det som egentlig, altså dette går jo aldri bra, vet dere at det var en drone over huset her om dagen, og det sikkert hun som har rapportert, hun har sikkert kontakter, ikke sant? Så det var mye sånn ting som, og en som sier sånn, for jeg fikk det oversatt når jeg kom hjem til Norge. Ja. Ikke sant? Mellom disse turene, at der og da har jeg bare fått oversettelsen fra han som sitter og konstruerer som intervjuet, og så sender jeg alt dette til transkribering, til en som snakker pashto, en afghaner i Norge, som transkriberer alle tapene, og oversetter det til meg. Og så er det en som sier, blodet mitt koker når jeg ser på henne. Og da er det fordi at blodet koker for å drepe meg. Mm-hmm. Fordi da havner han i paradis, og rett i paradis, på enveisbillett, ikke sant? Og resten av altså evigheten, da. Hvis du dreper en vantro. Så altså, det var litt sånn, det var litt bra at jeg ikke fikk med meg absolutt alt de trodde, men så sier de, akkurat som du nevnte da, at liksom, putt meg også i boka, kan du ikke i hvert fall nevne navnet mitt? Kan ikke? Og så er det sånn, ok, her er jeg. Liksom. Jeg følte meg jo 100% akseptert, selv om jeg selvfølgelig ikke var det, men de ville være med. Det er et eller annet det med å få bare sånn der... Ta, så spør alle kreative mennesker bare sånn på å få navnet sitt på en, for eksempel en film. Altså, det finnes liksom ikke et høyere mål nesten innenfor kulturverdenen å bare bidra inn for eksempel i en Hollywood-film. Bare få en linje, en kreditering. Det betyr så mye, spesielt for folk som er opptatt av den litt forfengelige eksponeringen på et eller annet vis. Vet ikke? Ja, og der er vi tydeligvis likere enn vi liker å tro. Ok, men la oss ta det... la oss ta med alle inn... i boka og den reisen her og liksom begynner forfra da. Så får alle ombord her. Altså, du satt, hvis jeg forstår det riktig, du satt egentlig og skrev på en annen bok i det Kabul falt, Taliban rykker inn, NATO rømmer, og da gjør du en helomvending, kursvending på hva du sitter og jobber med. Du hadde egentlig ikke tenkt å dra tilbake til Afghanistan, og da var det bare 20 år siden sist, eller noe sånt, og så bare sånn, nei, dette her skal jeg gjøre nå. Ja, det var jo en flukt fra et vanskelig bokprosjekt. Jeg satt egentlig med en bok om USA som jeg hadde jobbet med i 3 år og ikke fått til. Og det bodde nede i Alabama og jobbet egentlig med altså sørstatene og rase og ja, sosiale konflikter der nede. Jeg jobbet på en diner samtidig som jeg fulgte et kurs på University of Alabama, Race, Class and Gender. Så du hadde på den ene siden av gata, hadde du de svarte som jobbet i oppvasken og var sånn yes ma'am og ok ma'am og så videre. Og så var det på den andre siden av gata de skikkelig woke svarte som ikke ville snakke med meg, fordi why would I speak to a white woman? Oi. Så egentlig så var jeg liksom her var jeg midt i det alle snakker om, men nettopp derfor, jeg får ikke det til ofte å skrive om det som er så opp i dagen. Så jeg bare slet og holdt på med den boka, og så var jeg hjemme, det var jo på sommeren dette her, og så har ikke jeg fulgt med i timen på Talibans bevegelser, hvor de har tatt provins etter provins i landet, inntil, oi, nå har de tatt Kabul, nå har de tatt hele landet. Mm. Og da tenker jeg først ikke at jeg skal dit, fordi det er liksom ikke... Det er ikke det jeg holder på med, men så er det noe med, jeg plutselig bare skjønner at dette gir meg jo en fin anledning. Det var ikke så bevisst da, men da kan jeg bare hoppe av det der forferdelig vanskelige USA-prosjektet. Og for meg var det bare sånn, å komme til Afghanistan, så var det liksom, selv om tross alt USA er nærmere og mer forståelig, men da var det noe med, dette er jo lett, dette kan jeg. Og det som jeg tror det handlet om er når du skriver en bok da, er at hvis du ikke får det til med en gang, så utvider du
og utvider det, der jeg gjorde med USA. Til slutt var det sånn, ah, bestefaren min som emigrerte på 1900-tallet, ikke sant, til North Dakota, vi får med han, vi får med hele fremveksten av sosialdemokrati i Norge og tilsvarende motsetning i USA. Mm. Så det ble helt sånn uhåndterlig prosjekt, og så var det sånn med Afghanistan, så tenkte jeg, ok, her skal jeg dekke det første år med Taliban, som jo en helt ny opplevelse, at de har kommet tilbake, de har vunnet over verdens sterkeste hær, verdens sterkeste militærallianse. Hvordan er det mulig at denne rufsete lille hæren klarte det? Hva skjedde? Mm-hmm. Og da hadde jeg på en måte ett spørsmål. Og hva skjer? Dette? Hvordan klarer de å styre landet sitt i det året? Hvor vi da har den som på en måte er den... Hva skal man si, den som er motsetningen til Bashir, det er jo Ariana, unge studenten som hvis liv faller sammen, samt en kvinnelig aktivist som er evakuert til Norge. Så det er liksom disse tre. Og for meg så, jeg er jo også en eventyrer da, så det er noe med at det er jo, jeg måtte, hva heter det, klype meg selv i armen iblant, og tenke, dette her er så uhyrespennende. Altså det er et eventyr. Det er tragisk, men det er et eventyr. Men blodet koker på en litt annen måte enn å satt i Alabama der og knota. Ja, absolutt. Jeg tror jeg må erkjenne det at jeg trives i det ukjente, og jeg trives på gyngende grunn, og da er jeg rolig. Akkurat, ja, det er interessant. Så det er jo da sannsynligvis den økonomiske biten, sånn der, det er jo bare dra litt til Afghanistan, hvor skal man bo, hvor skal man forberede seg, mange på også på at hvis journalister eller noen som skal skrive bok vil kanskje søke noen støtte før de dro eller et eller annet sånt ting, men kanskje man altså, kommer litt og har en del bøker i ryggen og blir eldre, så får man også mer solid økonomi, at man har mer sånn frihet og bare sånn, nei fuck it, nå driter jeg det, nå går jeg faktisk og gjør disse tingene, og så er det mer da prosessen til å komme seg inn i landet, er mer liksom diplomati, sikkerhet, den type ting, eller? Altså det er litt morsomt da. Jeg søkte faktisk støtte da, i min fagforening, som er NFFO, da, Norsk Faglitterær Forfatterforening. Og så at jeg skulle liksom Taliban 20 år etter det første året. Og så fikk jeg svar, fikk avslag. Og da hadde jo ikke jeg gitt ut noen bok på mange år, ikke sant? Så det var ikke det at, det har gått bra med meg, men da trengte jeg faktisk reisepenger. Mm. Så fikk jeg avslag, og så jeg etterpå at de hadde en sånn nyhetssak, ja, vi har fått inn, vi har gitt noen stipend til 300 søknader, bokprosjekter. Og så tenkte jeg sånn, det var faen meg 300 bøker som var bedre enn, hadde en bedre idé enn den å dra tilbake til Taliban. Da husker jeg tenkte litt sånn, hvem sitter i den juryen der? For at jeg var så, hadde så stor tro på dette prosjektet. Mm. Nå klarte jeg meg uten, men jeg bare likevel tenkte litt sånn, ok, det var 300 bøker som kom foran der, for at jeg synes dette var... Hvorfor synes jeg det er viktig, er jo også... vi har vært med på dette. Vi er også ansvarlige for Talibans fremvekst. Fordi de hadde jo ikke... De gjorde jo ikke dette selv, de gjorde jo dette. De ble jo større gjennom vår krig. Fordi det viste seg at det også fikk... Ikke sant? Hevnen er en viktig motivasjonsfaktor. Det å hevne døde kamerater, døde fedre og så videre. Sånn at jeg syntes og syns fremdeles at det er en viktig bok også for oss selv, hva vi har vært med på. Hvilke løfter har vi gitt til afghanerne? Hva har vi, hvordan har vi forsøkt å endre et land som Afghanistan uten å vite noen ting om det, og for eksempel et land som aldri har hatt demokrati, som vi skal organisere valg, og ikke sant, ha valgkommisjoner. Og så jeg synes liksom det var en... Jeg synes fremdeles det er noe vi... Som det er en rungende taushet rundt. Hvilke politikere snakker om Afghanistan, hvis man tenker på hvor mye man har snakket om Afghanistan i 20 år, og hvordan man har skjøvet, vi gjør dette for kvinnene, vi gjør dette for demokratiet, vi gjør dette for menneskerettigheter, og så svopp, så kommer Taliban, og så er det over. Mm. Ikke sant? Når snakker noen i regjeringen, altså Anniken Huitfeldt innimellom, det må hun gjøre liksom, men jeg har ikke hørt et pip fra Jonas Gahr Støre, fra andre som har vært opptatt av Afghanistan så lenge, og som nå bare har sluppet det landet, og sluppet de menneskene, og sluppet av Ariana, for at det du snakket om med at du sitter og gråter når man skriver, mm.
med Ariana utan att avslöja hur det går med henne, som är den unge studenten. Hon har ett semester igen på juststudiet, första graden för att bli dommer. Liksom ska ja, bli kvinnlig dommer i Afghanistan. Det var möjligt det intill i fjor eller så alltså, året före i fjor då. Mm. Med västligt tillstedeværelse så var ju det väldigt många kvinnor som fick positioner och så är alla de vägarna lukket för henne. Och då är det bara det samma uttryck som du brukte med Fernissa civilisation, det hade ju också lagt sig över afghanerna. Det är som Ferniss av en slags västliggöring. Med en gång västlig styrka var borta, så är det tillbaka till traditionella. Okej, hon kan inte längre bli dommer. Vad ska man göra då? Nej, då må vi gifta henne bort. Mm. Och det de var rädda för att Taliban skulle tvångsgifta de unga jentorna, så bedde de att tvångsgifta dem själv. Så det var föräldrarnas de så kallade liberala föräldrarnas projekt, finna en man till henne. Som hun, det viser at hun vil ikke ha noen av de tilbøyene. Og mot slutten, hvor nettet begynner å snøre seg rundt hennes hals, bokstavlig talt, så det sånn at jeg sitter og skriver med hjertet i halsen, og jeg klarer ikke å puste. Jeg tror ikke jeg sitter og gråter faktisk, men det sånn, nå har jeg ikke pustet på. Det så dramatisk. Mm. Det som skjer med mennesker vi har heiet frem da, så det ja det är nu fick jag liksom fortalt hela detta bokprojekt och vad det blev men till syvende och sist de är människor med hopp och drömmar som jag är upptatt att vi ska bli känt med som enkeltpersoner inte som grupper inte som en talibangäng men som en kommandant som varför gjorde han det inte som bara ett offer som nu inte får lov att gå ut av huset sitt ung kvinna men som Ariana som digger Justin Bieber och ser på Netflix och ser Stranger Things för fjärde gången alltså ja hon är som väldigt många andra ungdomar då. Mm. Jag är imponerad så speciellt alltså det kanske från utsidan ser det som kanske den vanskligaste biten som kommer in på som du också blev väl advart eller sagt avfärd att du kommer aldrig att liksom komma in på Taliban på ett personligt privat plan. Det kommer bara glömma lycka till med det men att du faktiskt fick det då det kommer till ett värt det bara sån sammenfaller liksom starten her med også denne her seansen hvor Taliban blir flyttet inn på første klasse til Norge og det er hele verdenspressen følger med. Er dette her sammenfallende med starten av prosjektet? Ja, da var jeg faktisk i Afghanistan da det skjedde allerede, og det var jo ingen som visste at det kom til å skje, fordi det var jo veldig hemmelig. Det, altså selv hun, Jamila, da, som er en av den tredje hovedpersonen her, som ble evakuert til Norge, hun fikk jo bare, som ble invitert til de møtene som del av afghanske sivilsamfunnet, hun fikk jo bare en telefon et par dager før, og da var det sånn, kanskje kommer Taliban, ikke si det til noen. Og så dagen etter, jo de kommer, vi flyr der til Oslo, da, for hun var plassert opp i Alta. Da den nyheten kommer, så er jeg i Kabul, og jeg får jo da en heltestatus i Taliban. Och du är från Norge. Alltså det är ju det enda landet som man känner oss för det hade de förstått det som då. Även om det ju på ingen måte var det från norsk UD:s del, det var en vi var en facilitator för att Taliban skulle möta afghanska civilsamfundet faktiskt och västliga diplomater självklart. Men det var skicklig plus i boka. Det hjälpte mig massa att vara från Norge plus hade de ett liksom plus visste hur det var. Jag tänker ju att det mötet var en riktig idé. Det som är så intressant är hur fort Taliban har gått tillbaka till att bli lika illa som de var på 90-talet. För i januari då i 2022 så var det inte helt gitt vilken väg de skulle gå. Da de har suttit med makten ett halvt år och det var fremdeles inte lika illa som för jenten gick fremdeles på skolan. Kvinner arbeidet, det var ikke pisking, det var ikke avkuttede hender, det var ikke store represalier heller i noe særlig grad overfor de tidligere motstandene. Det var et amnesti da, som Taliban hadde lovet. Og så kom jo de med nye løfter på møtene på Soria Moria,
så falt alt sammen I slutten av mars, altså for nøyaktig et år siden, da skolen likevel ikke ble åpnet for jenter, og en del andre restriksjoner, og senere har det bare blitt verre og verre. Hver dag har det kommet nye på klesdrakt, på bevegelsesfrihet, ikke gå I en park, ikke gå I, på markedet, ikke gå I hammam, altså for kvinner da, det liksom stadig vekk nye sånne, ikke dit, ikke dit, ikke dit, sånne stadig innskrenkninger. De har gjort det skritt for skritt, på en ganske utspekulert måte egentlig, nettopp fordi det blir som den frosken I vannet, liksom at de skruer igjen litt etter litt. Men at det har nok vært planen hele tiden, men vi ble nok lurt. Og de ble kanskje lurt også de talibanerne som var på det møtet I Oslo, fordi at Taliban ikke en koloss, det organisert slik at du har et lederskap, et religiøst lederskap på toppen, hvor lederen heter Haibadullah Akhundzada, og ingen hadde egentlig sett han inntil nå for kort tid siden. Han satt alltid bak et forheng, så selv ikke Taliban visste man hvem han var. Mm. Det klart, hvis du lever bak et forheng, så det litt begrenset hva du får med deg også, og han styrer jo totalt ut fra hans egne ja, religiøse tekster og hans egne utdrag fra Koranen. Og så har han en regjering under der som mer folk som absolutt tidligere ekstremister og talibankommandanter og ulike ja, blant annet du har liksom lederen for Haqqani-nettverket som sto bak de verste terrorangrepene mot både vestlige styrker og afghanske regjeringsstyrker men her, denne regjeringen viser seg å være ganske sånn pragmatisk da, kynisk absolutt, men også de skjønner at for at Afghanistan skal utvikles så må de være del av verden. Så, men de kan ikke si noe mot lederskapet, fordi lederskapet utpekt av Gud. Så når de har tatt en bestemmelse, så kan ikke denne mer verdslige regjeringen protestere. Nå har det kommet noen protester senere I tiden, og det første gangen at blant annet innenriksministeren, forsvarsministeren, ulike av disse ministrene, som også hadde representanter I Oslo, som har ønsket kvinnelig deltakelse og skolegang, og på en måte et, absolutt et patriarkalsk system, men ikke så ekstremt som nå. Så de som ble sendt I Oslo de som har stått for den linja, da, den litt mer pragmatiske linja. Så de Det ikke det at vi nødvendigvis blir lurt, men de tappte den kampen, I hvert fall enn så lenge. Så jeg vil alltid tenke at jeg alltid tror på diplomati, tross alt vi kan ikke komme dit hen at hvorfor skal vi betale for det der privatflyet? Altså, det var ikke noe alternativ uten det flyet. Det blir sånne kvasi-debatter også, at de kunne ikke mellomlande hos det, for de kunne blitt arrestert. Ikke sant? Hvis vi ville ha det til Norge, så måtte det være et privatfly og en stor I sammenhengen. Hva vi har brukt på den krigen I Afghanistan, så det bare en liten dråpe. Mm. Det var vel liksom symbolismen I det, så kanskje med alle altså størrelsesordene, var det, kanskje ikke, det vel kanskje liksom symbolismen I det, at man med det, liksom den, der, den mismatchen med luksusforholdene og hvem som kom, så på det tror jeg, når du ser det gjennom da skal vi si VG sin linse eller altså gjennom tabloidene så ser du jo som oftest gjennom tabloidene veldig dårlig ut da. Det blir det å finne et privatfly som ikke luksus da. Altså mm. sånn, det kommer liksom. Ja. Skal finne et sånt et militærfly. Gammelt fly. Ja. Det kunne de jo, ikke sant? Postfly skal ta seg sånn ja. Ja, ja ikke sant. Eller sånn militærfly der hvor de sitter bare på sånn ja, på siden der med noen små belter. Og, ja. Nei, det er rart å tenke på at det vil sannsynligvis gi et annet type image på hvordan ja. Vi tilnærmer oss. Så basic det, og så rask vi bedømmelsen av nyheten vi får og hvordan ting presenteres. Da. Men jeg tror jo ingen hadde jo ventet at Taliban-lederne, som jo så kritisk I fotografering ofte, ja. At de skulle ta de bildene og legge ut på sosiale medier. Det nye tider. For ingen hadde jo visst dem bare sånn, og de ble føyt til Norge greit nok, men det var jo de der bildene hvor de sitter der, fete. Full Andrew Tate på de gutta der. Ja. Og ja, så det ja nei, det så der har du en gjeng, ja. Okay, men hvor var vi da? Så det var jo mens jeg satt der med Bashir da, og fikk en stjerne I boka ved at Norge hadde liksom såkalt anerkjent Taliban. Og jeg husker også, det var han som fortalte meg, at for jeg sa, jeg var jo sånn, ja, men det jo et helt annet Taliban enn det var for 20 år siden. Nei, sier han, vi akkurat det samme. Nei, men nå det jo liksom, nå kan jo kvinner jobbe og
som de gjorde fremdeles i fjor. Og så sier han, nei, nei, det han som sa, vi tar det skritt for skritt, vi skal tilbake akkurat der vi var. Mm. Og jeg begynte liksom å bestride det da. Nei da, dere er litt reformert. Og så fikk jeg en melding fra han etter, altså i romjulen da, hvor, for det var på julaften, hvor de nye restriksjonene kom med stengt universitet for kvinner, stengt videregående og ungdomsskole for kvinner og, eller jenter da og at man ikke lenger kan jobbe i internasjonale organisasjoner eller nasjonale organisasjoner, at kvinner ikke kan det. Så fikk jeg en melding fra Bashir via tolken som var sånn, hei Åsne, som du ser så fikk jeg rett. Og så svarte jeg liksom, ok, støtter du dette nå? Og da svarte han, nei. Det gjør jeg faktisk ikke, for jeg tror at Afghanistan, alle må bidra for at Afghanistan skal på en måte blomstre, da, skrev han. Så han støttet ikke, og det er til tross. Bashir lær ikke konene sine, han har nå 3 koner. De får ikke lov å gå ut av huset. De går aldri i butikker, aldri på markedet, ingen steder. De går aldri ut. Deres liv er innenfor bakgårdens porter, da. Hans barn får ikke gå på skole. Ikke gutter, ikke jenter. De går bare på koranskole. Han har sin egen koranskole i husets andre etasje, hvor han har nevøen sin, da, som pisker dem til kunnskap, bokstavelig talt, som jeg fikk se på. Ned til 4 år, en 4 år gammel jente som moren viste meg, som dro opp kjolen og ned med de der buksene de er under, som var helt sånn røde striper over hele rumpa og ryggen, fordi hun ikke hadde ville sette seg ned. Koranlæreren hadde da pisket henne. Hun er 4 år gammel, og moren bare lo. Sånn må det jo være. Der har du Bashir, sin familie. Selv han støttet ikke at man nå har stengt hele samfunnet for kvinner, og det som han sa var at jeg vil jo ikke la mine barn gå på skolen, eller mine kvinner gå ut, men de som vil, må jo få lov. Så det var liksom sånn liten snev av en liberal holdning. Dessuten er han litt opptatt av kvinnelige leger. Han synes det er litt, det blir sånn upraktisk, fordi han kan ikke sende sine koner til en mannlig lege. Da må det være tilbake et forheng og flere som lag imellom. Så det er, det er en del sånn upraktiske ting da, ved at du ikke lar hvis du ikke lar noe for utdanning. Så, men han fikk rett, som han sa. Kan det være at de progressive endringene, at man gjør det som veldig langsomt, at Taliban har sett, uten at det er et land til samme, det er en helt annen historie, hva som foregår i Iran, at man frykter noe det samme, at hvis man går for hardt og for fort frem, så vil det kanskje øke sannsynligheten for at det blir protester, opptøyer, at man helt på en måte lager en veldig lang ark på det, at endringene tar veldig mye lengre tid, og at sakte men sikkert så skruer man til det samfunnet man vil ha, eller? Ja, jeg tror faktisk at det har vært en strategi, akkurat som Bashir sa, nei, vi gjør det skritt for skritt, for han er ganske nær oppe i den Haqqani-ledelsen, så han visste hva han snakket om der. Og så tror jeg det også handlet om vestlige protester, ikke sant? Hvis de, når de tok makten da, i august i 2021, så var jo det en masse penger som var frosset ned, eller som, det var masse penger som, altså den afghanske statskassen, så å si, som var plassert i utenlandske banker. Nå er de midlene frosset, så i starten så trodde vel de at de kunne få de tilbake ganske greit, så de holdt ting litt grann igjen. Men så var det jo veldig langt fra vestlig krav da, i forhold til menneskerettigheter, sånn at de fikk jo ikke de pengene likevel, sånn at det, de pengene har vært en faktor hele tiden som de har forsøkt å få tilbake igjen. Og så er det jo veldig vanskelig, det er få lekkasjer fra Taliban, så det er ingen som vet hva diskusjonene egentlig har handlet om i starten. Altså, senere har det vært mer lekkasjer, de der at det er faktisk den sekulære verdslige regjeringen står i konflikt med de 3 teologene på toppen. Men så hvordan de har tenkt er det litt vanskelig å svare på, men det er i hvert fall et faktum at de har strammet inn skritt for skritt og så løkke for løkke, altså på en måte der jeg ser det nesten som en sånn løkke rundt halsen, at det blir bare strammere og strammere på befolkningen. Men hvordan var det du fant, hvordan kom du fram til Bashir, altså fra liksom, du kommer til
Afghanistan til du bokstavlig talt kommer hjem til familien og begynner å intervjue og komme inn på han. Så hvordan kom du dit? Jeg visste jo at jeg trengte en sånn litt høyt på strå talibaner, og det første jeg måtte gjøre når jeg kom til Afghanistan var i januar da, da må man melde seg til utenriksdepartementet til Taliban for å få et stempel, for det veldig mye sånn checkpoints, du må vise papiren din og sånn. Og der satte en viseutenriksminister, som jeg måtte fortelle hva jeg skulle, og så jeg er lettere enn talibaner. Og da spurte jeg han med en gang, og ja, jeg trenger egentlig en minister, fordi hun Jamila, som er da plassert i Alta, som ble evakuert etter at Taliban tok over, hun var viseminister i regjeringen. Så tenkte jeg, oi, du er jo viseminister i regjeringen, kanskje du vil være med i boka mi? Jeg tenkte, jeg har ingen tid å miste, vet ikke hvor lang tid jeg har. Og han var bare sånn, altså aldri i verden, og det var også han som sa, dette får du ikke til, vi talibanere snakker ikke om livene våre. For jeg sa, jeg må hjem til deg, jeg må vise det private, jeg må møte kona di, ja. Mm. Så sa han liksom bare, det får du aldri til, så det kan du bare glemme. Og så tenkte jeg, ja, jeg får noe prøve. Og så dro jeg først og fremst, fordi Taliban er jo en militær organisasjon, først og fremst dro jeg da til politistasjoner og militærforlegninger og sånn, og begynte å møte folk, og møtte ganske mange talibanere, men jeg fant aldri helt den der som var bra nok eller høyt nok før det hadde gått en uke da, så det gikk jo forholdsvis raskt. Så er det noe som han, tolken min, sier, du, nå har jeg funnet en fyr som jeg tror er bra som Bashir og så. Første møte var hjemme hos tolken, og da kommer han inn med alle disse livvaktene og alle sin entourage, og jeg skjønner han er det, det er noe annet over han, altså man kan jo merke det ofte med en gang sånn. Både karisma, samtidig som du aner den nådeløsheten som ligger bak den maska, og han var også mye mer, og han er veldig skarp, intelligent fyr, belest, altså belest på jihadistisk litteratur, altså det er veldig smalt, men det er ganske dypt. Og han var veldig sånn til meg med en gang, hva gjør du her? Hva vil du oppnå? Hvorfor kom du hit? Hvorfor vil du bli kjent med talibaner? Og jeg prøvde å bygge meg litt opp og si, ja, altså jeg er jo krigsreporter og dekket kriger i Kosovo og Bosnia og Afghanistan tidligere, Irak, Syria, Tjetjenia, altså han var sånn, hvorfor har du bare dekket kriger i muslimske land? Har du noe mot muslimer? Mm-hmm. Nei, oi. Og så begynte jeg sånn, ja, nei, de har jo ofte hatt en kristen motstand. Jeg rotet meg skikkelig vekk i noen greier, og tenkte at nå er jeg bare ødelagt for meg selv ved å være sånn selvpromoterende på hvor mange kriger i muslimske land jeg har dekket. Men det gikk bra, og så var det at jeg også var veldig tidlig med å si, den første gangen, jeg må også hjem til deg møte kona di, eller konene da, viste det seg. Eller da, den gangen var det to koner og en forlovede på 16 år. Nå er det tre koner. Så jeg fikk med meg den prosessen der, moren hans og så videre. Fordi igjen, ingen tid å miste. Jeg kan ikke bruke masse tid på en som ikke tar meg inn. Mm-hmm. Så det er hele tiden sånne avveininger. Hvor tidlig skal du be om ting, kreve ting, før du... Ikke sant? Det kan også stenge noen veier, for det har gått for fort fram. Samtidig, hvis du går for sakte fram, så har du brukt masse tid på en du egentlig ikke kan følge opp, fordi at det er ikke the real thing, da. Mhm. Det var absurd å være der, altså så kort tid etter, og med tanke på at hvis det hadde kanskje vært der for 2-3 år siden, så ville jo det vært ganske sterke insentiver for å gjøre noe helt annet med det. Men det, altså det samme mennesket kunne ha liksom funnet på kidnappet deg, at du kanskje var et mål. Så kort tid etter så kan man stå liksom, og ha en, bli intervjuet og ha en samtale. Så det må du liksom ha kjent litt på kroppen, at det ligger litt i bakhuet mens du holder på. Ja, og jeg tenker alltid sånne altså risikofylte situasjoner at hva er hans interesse av å gjøre noe mot meg? Og i denne situasjonen så var jeg ikke redd for Taliban, fordi at Taliban ønsket desperat å vise at de hadde kontroll. Og vise at volden var over, krigen var over, vi kontrollerer byen. Så det var ikke noe fare for meg. Det kunne vært noen av disse gærne livvaktene hans og barna hans, ikke minst, ikke sant, 12-åringer som løp rundt med våpen og sånn. Det var alltid selvfølgelig en liten risiko i det, men det som jeg var mest redd for var faktisk IS. For de har jo, Afghanistan har jo blitt det landet hvor de har nå sterkest fotfeste. Og for oss er det jo helt absurd at bruker IS sine menn og sine liv, ikke sant? Det er jo primært selvmordsbombere,
for å liksom ødelegge for Taliban. Mm. For oss er det nesten ikke noen forskjell på de to bevegelsene. Ja. For dem så er det stor forskjell. Og så der var, det var grunnen til at jeg gikk rundt med burka og sånn i gatene, var at jeg ville ikke bli det første vestlige offret til IS, så de har faktisk, nå er det jo få vestlige Afghanistan, men de har først og fremst gått på andre, altså minoriteter, Shia-minoriteter og andre afghanere. Men de er vel kanskje den mest sånn destabiliserende faktoren i Afghanistan i dag, er at IS har såpass sterkt fotfeste. Men har de sånn skyggetilværelse i Kabul også da, via liksom dobbeltagenter eller dobbeltsoldater blant Taliban for eksempel, eller at de har fraksjoner av byen eller området rundt? Eller? Altså, de er jo veldig sånn, de har jo et symbiotisk forhold til Taliban. Veldig mange av disse her var Taliban tidligere, og er nå ikke fornøyd med Taliban, og har laget sitt eget. Noen av de kommer, mange kommer fra Pakistan, og mange kommer faktisk også fra uigurene i Kina, så det er, men det er primært folk som kan passere som afghanere, men det er jo angrep i Kabul hver dag. Det er bilbomber, og det er særlig da, det er gått på, noen av de verste angrepene har jo vært altså skoler hvor det er et 50-tall drepte, moskéer. Det når ikke opp i dag, ikke sant, på nyhets. Altså. Mm, mm. Jeg får jo sånne afghan news alerts hele tiden, og der ser du det sånn, jeg slutter å lese det hver dag, men der er det, ikke sant, det er angrep hele tiden fra IS, så de var jeg redd for, så derfor gikk jeg rundt i en burka og passet på, og litt sånn når du sitter i en bil og det er ikke sant, trafikkork, du har ikke lyst til å, sitter du i burkaen så er du en hvem som helst, sitter du der som en lys vestlig kvinne så er du, oi, det er våpen overalt, og det, ja, jeg ville bare ikke bli den som ble knertet der jeg satt i bilen eller gikk på gata. Var det et frivillig valg da, eller skal vi si med kanskje taktisk valg, men det var ikke sånn krav at det du kom dit, så bare sånn, nå skal du inn det her hvis du skal lenger inn i landet? Du tenker på burkan? Ja. Nei, det var på en måte min skuddsikre vest og min hjelm, og, ja. så det var bare noe jeg fant ut selv at, altså det er selvfølgelig, jeg husker når jeg var der for 20 år siden og skrev bokhandleren i Kabul, så brukte jeg også burkan mye rett og slett for å slippe oppmerksomhet. Det var jo som, det er så masete å være utlending i Afghanistan, det er så mange som løper opp til deg. Og, og da husker jeg at jeg også begynte å ha, jeg brukte den så mye at jeg begynte å hate den, ikke sant? Du ser gjennom sånn fiskenetting, du kan ikke se til siden, den er liksom tjukk nylon, altså, du blir skikkelig lei av den, samtidig som jeg elsket den også, fordi at for første gang i livet så kan du være en flue på veggen. Ja. Du kan gå inn i situasjoner og er bare en sånn gammel tante, eller altså, ingen, du er jo nobody i en burka. Eller hvis man ikke sant, skulle ta en taxi, så hvor sjåføren åpner ikke døra til baksetet, men han åpner døra til altså, hva heter det? The trunk? Altså, til bagasjerommet. For der skulle kvinnen sitte, i tilfellet han skulle ta opp noen menn som skulle sitte i baksetet. Mm. Altså, den behandlingen får jo aldri vi som vestlige. Vi får alltid baksett eller forsettet da. Ingen som åpner opp når vi står og skal pleie en taxi, ingen som åpner opp bagasjerommet for oss. Mm. Så den der å være, gå inn i en afghansk kvinnes virkelighet da, det var jo for meg del av opplevelsen. Er det kick? Kan man si det? Nei, altså, det er mer sånn overvåkighet, kanskje? Det var mer, jeg ble litt uvent. Altså, litt fordi, åja, åpnet han bagasjerommet, ja. Det var bare litt sånn erkjennelse av at vi reiser alltid på første klasse, sånn sett. Og det skriver jeg vel om i etterordet her også til denne boka, at det beste du kan være i Kabul i dag er å være vestlig kvinne på gjennomreise med returbillett. Fordi som kvinne får du møtt både menn og kvinner. Mm-hmm. Denne boka kunne ikke blitt skrevet av en mann, fordi at Bashir ville jo aldri latt en mann møte konene, eller jeg kunne ikke sitte alene Mariana, som jeg jo måtte for å få hennes historie, som mann. Så faktisk, jo mer undertrykkende et samfunn er, jo er det enklere eller viktigere er det å være kvinne, da, fordi du får begge delene av historien. Mm. Så det var mer det at en erkjennelse av å,
av å plutselig bli kastet inn I en annen rolle, men samtidig når man på jobb med sånne bøker, ting veldig praktisk. Ja. At jeg kan synes at ja, ting spennende, reise gjennom ørkenen, ikke vite helt hvor du skal, altså, jeg vet ikke om kick det riktige ordet, men det noe med at jeg liker det. Og samtidig som jeg hele tiden gjør veldig sånne jeg veldig sånn på bakken praktiske avgjørelser på hvor du skal, hvor lenge du kan være ute, når går solen ned, hvem kan du møte, han trygg, ikke sant? Interessant. Og så da, hvordan sånn psykologisk, og det vel sikkert noe sånn, det åpenbart erfaring og skill som du har opparbeidet gjennom mange år, da, men sånn, hvordan legger du det opp, tar du det bare helt flytende av dine egne sånn, people skills, og når du skal prøve å komme inn på Bashir og bli kjent med han, og så få han til å åpne seg opp, jo som din egen ferdighet. Da. Så er det sånn, da har du noen vanlig metodikk på hvordan skal man sette seg ned og prater, eller så tar du det litt og litt, og så legger du opp, og så hvordan går du fram for å liksom, komme inn på et sånt menneske? Da? Jeg har ingen sånn hemmelig oppskrift. Jeg tror mye handler om å bare være litt grei, å være en hyggelig person, og være nysgjerrig. Å være interessert, og selvfølgelig lære seg en del koder, sånn at du ikke sitter og, altså sånn, jeg veldig godt tildekket. En mann måtte passe på andre ting, han skal forstås være tildekket han også, på sett og vis, altså, ikke sant, ikke vise noe hud, eller ikke sant, en mann skal heller ikke gå med kortærmede skjorter, eller sitte på en sånn måte at han ser fotsålen hans, eller eller spise med venstre hånd, eller altså, gjøre en del sånne ting som på en måte for dem sånn ja, helt haram da, altså virkelig, virkelig synd og skam. Mm-hmm. Men nei, man kan jo ikke over tid være en annen, så man må bare, jeg viser nysgjerrighet, ekte nysgjerrighet, og så gir jeg meg aldri på det som viktig for meg. Så altså, jeg veldig detaljfokusert, fordi for å kunne skrive en bok som også går inn I hva de tenker, så må du mase veldig mye på hva tenkte du da, hva følte du da, hvordan gjorde du det, du fortalte meg sist sånn, men nå jeg tenkte over, går det egentlig an, hvordan har du, så de på en måte passasjene jeg, som man har fortalt om, så jeg vet jeg skal bruke, der går jeg så I detalj at de blir ganske lei. Liksom, hvorfor skal du vite hvordan været så ut? Jo, det fordi jeg skal bygge opp en scene. Mm. Solen skinte. Altså, da skal jeg vite at solen skinte. I hvert fall ut fra hva de husker. Da. Ja. Altså, hva det, er det noen stadie I samtalen, og du merker at du, liksom, du får et gjennombrudd, at du merker at nå åpner det seg opp her, nå akkurat sånn, han kommer til en viss trygghet til deg, da? At du merker at han byr på mer enn han kanskje gjør til, at et eller annet stadie I samtalen at det virkelig bare åpner seg opp? Ja, det skjer ofte, og det jo, den store lykken jo når de bare vil fortelle. Mm. Når fortellingen flyter, for det ofte så blir det sånn spørsmål og svar, men at når, og der var Bashir en god forteller, og for eksempel når det var viktig å få til liksom, hvordan ble han soldat, ikke sant? Han vervet seg da han var 14 år og fikk først ikke lov å være med, han var vaktmester og bar på et nøkkelknipp og leverte ut våpen til andre, men han var på en måte, han fikk ikke lov å kjempe før han hadde fått skjegg da. Han 14 år når 11. september når det skjer og drar da til grenseområdene mellom Afghanistan og Pakistan for å bli en kriger, men så blir han avvist og han får lov å gå på koranskolen da, til Haqqani-nettverket, men det det. Og så lyver han seg til, da, dette liksom I hans ord, da, hvordan når han 16 år, så det en stor kommandant som trenger flere menn, og så det noen her som kan skyte med raketter, og så rekker han opp hånda. Så vet jo vi at han lyver, da. Og så han, så blir han sendt ut, og så har han fått 5 små raketter som skal skyte, og så dette liksom hans fortelling, hvordan han står der med den ene bomber, altså amerikanerne står på andre siden av dalen der, kulen bare faller ned, den bare forsvinner ned fjellsiden, andre kulen forsvinner,
det kommer en talibane løpende ned fjellsiden som skal ta over, for han ser at han da bare mister alle kulene. Vi har, de har jo ingen kuler å miste, eller raketter å miste, ingen ammunisjon å miste. Og da tenker han, hvis jeg mislykkes nå, så blir jeg sendt til den andre delen av Taliban som selvmordsbomberne. Det de som ikke får til å skyte, sånn som han ser det på den tiden. Mm. Og der har vi kommet dit i beretningen hvor du sitter, jeg sitter jo og lurer på hvordan det skjer, og så som jeg har hørt, jeg har beskrevet denne scenen i boka, og at flere leser har sagt meg sånn, nei, så da sitter vi der, når han Taliban her skal ta over, at vi bare sånn, tenker, nå må han treffe, nå må han treffe, nå må han treffe. Og så er det bare sånn, han skyter jo mot oss. Fordi han kaller amerikanere, men alle amerikanere. Nordmenn, italienere, de gjør ikke noe forskjell på det, de bare ser utenlandssoldater. Og så trekker han av den siste, liksom, eller den tredje kulen, og så, ja, skal ikke si hvordan det går, men han overlevde i hvert fall. Men hvordan... Dette fortalte han så levende at det var lett for meg å gjenfortelle det, og så ble det jo faktisk så levende at leseren sitter og holder med han, og må da, oi, hjelp, nå holdt jeg med feil person her, men det er jo fordi han var en god forteller, og andre ting han var god på her, er liksom de ting som er viktige for han, for eksempel når han forteller om, han ble jo til slutt arrestert av amerikanerne, og fengslet og torturert, ikke av amerikanerne, men av afghanske regjeringsstyrker, eller sikkerhetsstyrker da, i flere år, og ble dømt til døden til slutt. Og der er han også veldig sånn, når han kom inn i sånn, nesten sånn, hva skal man si, liksom manisk modus, når han fortalte om de torturopplevelsene, og da måtte han til slutt, da sa han bare, vet du hva, stopp oversettelsen, jeg bare snakker, så får du få det oversatt etterpå. Så han, for da satt det andre i rommet, så han fortalte det til noen, men han ble bare lei av meg, bare sånn, jeg kan ikke sitte og vente på han, jeg må bare fortelle dette, sånn som det var. Mm. Og så er det litt interessant, jeg fikk en... Det er liksom, kritikere kan jo være litt sånn, det var en kritikk i Vikenavisen og i Danmark som var sånn, jeg tror overskriften var forklett journalistikk. For han mener at hvordan kan han huske så godt? Han synes det var liksom, hvordan kan han huske alle de detaljene med de kulene, hva kommandanten ropte til han og så videre. Så er det sånn, det kan man si, men det er klart, dette er den kampen da, eller for han nevnte også torturskjene, hvordan kan han vite nøyaktig, så gikk jeg opp 2 etasjer, og så gikk jeg ned over en gårdsplass, altså dette er jo bare liksom egentlig rett fra lydbåndet. Så er det sånn, ja, man husker jo de viktige tingene i livet sitt, når han ble kriger, det var det slaget han ble kriger, og kommandanten roper, nå står du alene, ikke sant, for han nektet å slutte, når de andre måtte søke dekning, han blir stående. Så han, kritikeren var litt sånn, ja, hvordan kan han huske hva kommandanten ropte til han? Liksom? Så er det sånn, det er litt sånn underkjenning av afghanere, og tror man at afghanere ikke kan huske, tror man at afghanere ikke kan snakke om følelser, tror man at afghanere ikke evner å berette sine egne store slag da, i livet, eller store tap i livet. Så runde opp det, akkurat det spørsmålet, når det flyter, så bare det er når de snakker om det som er viktig for dem, da flyter det. Jeg tenker også samtidig at det er jo veldig mye å undervurdere, det tenker jeg også sånn mediene undervurderer ofte, ikke sant, leseren, eller seeren, eller lytteren, med at beretninger er noe det en gang er. Altså det er, jeg tror ikke folk er så naive som kanskje kritikere, portvokter og medier skal ha det til, at de gjør så opp veldig mye mening, de lytter til ting, og jeg tror alt, folk er ganske flinke til å ta ting med en klype salt, da, med et forbehold om at dette her kan, at man vet jo selv om man forteller historier, så kan man finne på å smøre på for å gjøre historien mer interessant. Ikke det at det liksom ikke validerer historien på noe mer eller mindre, men at man er tilbøyelig som mennesker som bare for å fortelle en historie, så er det ikke nødvendigvis sånn at det er 100% nøyaktig som skjedde, men at det er at det gir en et bedre bilde av både hvordan det føltes og hvordan det var. Da. Og det, jeg tror folk greier å ta det forbeholdet og gjør sine egne tanker rundt mot sannhetsgehalter i betraktninger og levninger og den type ting. Da. Ja, og det er et veldig godt poeng faktisk, og det kommer jeg også ofte tilbake til. Jeg tenker at leserne har en kritisk sans, eller jeg forutsetter at leserne mine har en kritisk sans, og at de nettopp, som du sier, gjør sine vurderinger og ikke trenger en kritiker som... Hvordan kan han vite? Hvordan kan, altså, som er veldig sånn konkret. Ja, men hvis man ikke kan vite, så kan du ikke... Eller,
det blir sånn, skulle jeg da lagt inn, det som det kreves at det skal legge til et forbehold når han beretter, dette kan vi jo selvfølgelig ikke helt stole på. Altså, den stemmen trengs ikke, for den har en oppgående leser i seg, og så har jeg forklart alltid etter ordet hvordan ting har blitt fortalt og sånn. Men nei, det sant, ja, det gjelder jo de som sitter og, eller tar oppvasken og hører på oss nå, har jo, det foregår jo mye hode på den som lytter, da, liker jeg den personen, stoler jeg på den personen, er dette interessant, er dette irriterende, er dette, ja. Det er vel sånn der, et av mine favoritt sånn psykologeksempler fra Kahneman, Daniel Kahnemans bok, er jo det her glorieeffekten, og den fungerer jo begge veier, men glorieeffekten er jo da når en person, sine egenskaper, og meninger, tanker, alt gir, har en positiv, altså du er veldig enig i den personen, og veldig tiltrott at alt denne personen her gjør er riktig. Det er sånn type, kanskje de popstjerner vi beundrer mest, altså president Obama hadde åpenbart en sånn stor gloreffekt, at uansett hva han foretar seg, så har vi regnet med at det er gode intensjoner, at det er kommer fra et riktig sted, da. Og den glorieffekten gjør jo også motsatt vei at de menneskene vi ikke liker har null tiltro til, så er vi med en gang skeptisk bare om de har vært på butikken og kjøpt smør, så er det sånn, var det egentlig det? Altså, og den effekten der er litt sånn, hva jeg skulle fram til der da, den med at med det intervjuobjektet du hadde for eksempel, så er det sånn at, eller kanskje også noe, kanskje bedre eksempel, at når vi er så folk flest kan kjenne seg enig i, at når vi har møtt nye mennesker som vi blir forelsket eller betatt av den type ting, så har vi jo sånn tendens til at sånn, vi kjøper alt de sier og tar det innover oss, for vi har så lyst at dette mennesket her skal være feilfritt, da, og vi kjøper historiene på en helt annen måte enn vi blir litt sånn kritisk og har et bedre balansert forhold til det, så den der glorieffekten tror jeg liksom har mye å si hvordan vi oppfatter. Hvis du hadde vært i et intervju med en person vi hadde visst hvem var, så hadde vi, tror vi hadde kjøpt alle beretningene og alt innholdet veldig mye enklere. Når det er noe fra for eksempel Taliban, så tror jeg så kikker vi inn automatisk litt anti-glorieffekt. At du vet, og jeg vet, at her kan det være at historien er smurt på for at dette skal fremstå ditt og datt. Så det er bottom line, men jeg tror folk er, liksom, har en evne til å ta ting med en klype salt. Da. Bortsett fra de der tilfellene hvor den glorieffekten kikker inn spesielt på mennesker vi beundrer, så tror jeg bare den vurderingsevnen forsvinner utrolig fort, da. Ja, og for meg som reporter, så er vel mitt sånn bærende spørsmål, eller jeg prøver å finne ut av hvordan ting henger sammen, og hvorfor ting har blitt som det har blitt, og hvorfor mennesker blir som de blir. Derfor er det helt uinteressant for meg å finne, liksom, der hvor du leter etter en kobling, eller på en måte hvis dette var en roman, så ville du hatt på en måte at alt hang sammen. De gangene ting ikke henger sammen, så har vi jo det veldig enkle grepet å hoppe over. Ikke sant? Altså, det er noen, for eksempel i Bashir sitt liv, det er noen år som han bare, han klarer aldri å si årstall. Bare sånn, nei, det må du finne ut, jeg husker ikke. Altså, det er liksom flere år, jeg spurte sånn, når var dette cirka? Det ble han veldig lei av, for det må slutte å spørre om, jeg husker ikke når. Altså, noen husker han, for han husker sin egen alder, og da kan jeg gå tilbake og finne ut hvilket år det var, eller om det var vår eller vinter. Men så er det sånn noen år som man bare egentlig kriger og holder på med det samme. Det er jo bare, da går vi videre, vi liksom slipper han da et år, og så er vi innom Jamila, Ariana, så plukker vi han opp 5 år etterpå. Der, og jeg tror ikke en leser nødvendigvis tenker at det er en missing link, men jeg vet jo det. Det var litt sånn med Breivik også, det er noen år som er bare sånn uklare barneskoleårene, altså, liksom, nei, men det er jo bare å hoppe over det. Det er jo også en faktisk, man kunne jo valgt å hoppe over ting, for det er uinteressant også, men det er blant man bare en historie skal videre, og det er ikke minutt for minutt. Det er høydepunkter. Og vendepunkter, ja. Altså det er masse interessante digresjoner sikkert i som foregår som undertråd i hovedfortellingen, men det som du må begrenses til, altså hvor mange digresjoner og bidra digresjonene til å si noe om hovedsporet. Da. Så hvis ikke de gjør det, så er det jo en konstant sånn avsporing at du kommer egentlig aldri til poenget, eller at du bare vanner ut historien til lengst, så folk blir dritlei før du kommer til poenget. Da. Men da har du en god redaktør som har renset ut de sidesporene. Ja, ikke sant? Og det har du. Ja, det er viktig. Ja.
å ha en redaktør som hva heter det, kill your darlings, som det veldig ofte med alle de redaktørene jeg har jobbet, at det noen ting som man blir veldig glad i selv, og som redaktøren sier, dette klisjéfylt, eller dette, og så bare ved hver gjennomskrivning, så behold, ikke sant, jeg bestemmer hva som blir igjen, liksom. Mm. Mens redaktøren nevner det gang på gang. Og så er det kanskje den tiende runden som, bare sånn, som er rett før leveringen da, på den, det kapitlet, kanskje. Ok, greit, du hadde rett, vi tar det ut. Mm. Men at det, altså, det er noe med, det er jo det, det, er jo det kjølige blikket til en redaktør da, som hva forkludrer historien, hva forvirrer leseren, hva trengs ikke være med. For eksempel i denne boken da, Afghanerne, så hadde jeg jo enda mye mer historie. Nå er det mer enn nok historie. Og det, saken er at hvis du har for mye historie, så lever ikke karakterene. Det er ikke en historiebok, men akkurat passe nok til at dette er mennesker i en tid. Fordi det blir man jo klar over, det gjelder jo selvfølgelig våre liv også, men det blir mye tydeligere i Afghanistan og i et land med så mange kriger, hvordan vilkårene man vokser opp under, om du vokser opp i en Taliban-landsby, så det er jo ikke så rart at du blir talibaner da, eller om du vokser opp i Kabul med liberale foreldre, i en gitt tid i historien, har helt andre drømmer, sånn at jeg er veldig, veldig formet da, og preget av vilkårene de lever opp under. Mens ikke sant, i Norge så er det sånn, hvis du vil sterkt nok, så får du det til, uansett. Mm. Det kan du ikke si til en afghansk ung kvinne. Hvis du bare vil sterkt nok, hvis du bare gjør leksene dine, hvis du bare liksom, blir best i klassen, så kan du bli hva du vil. Men problemet er at disse har sett på Netflix og har de hodet sitt, derfor blir fallet ekstra dypere. For disse unge kvinner i Kabul som er vokst opp med at ja, du kan bli president, ikke sant? Eller dommer, eller altså, snart får også Afghanistan en kvinnelig president, og det var bare så langt fra virkeligheten. Men nei, du kan ikke bli hva du vil. Hva man gjør det med mennesker, altså, når du, liksom, du vet at det var realitet, og det er vanskelig liksom, å drepe et håp, men bunn og grunn sånn som samfunnet er, så kommer det aldri til å skje. Da, da venter du egentlig på en revolusjon, da, på et eller annet vis, at det skal skje en sånn total omveltning som gjør at faktisk det kan bli en realitet. Det er jo ikke noe annet, liksom, noe andre håp. Nei, men dessverre, de blir deprimerte. Det er en stor økning i selvmord blant unge kvinner, ildpåsettelse, som Ariana har ikke gått ut på flere måneder nå. Altså, vi ser ikke tilløpet til noen revolusjon i Afghanistan. Det er en helt annen befolkning enn vi har sett i Iran. Mye mindre utdannet, mye mindre organisert. Og Taliban slår ned når det er 10 demonstranter på gaten. Så slår de ned på det, sånn at de blir aldri mange nok til å kunne påvirke noe. Så har de jo ikke støtte av... Altså, det er ingen støtte, det er på en måte, det er ikke noen, altså, det er jo et tankekors også at vi evakuerte eliten, ikke sant? Flere hundre tusen afghanske medlemmer av eliten, tidligere regjeringsmedlemmer, aktivister, deres familier, andre som bare kom seg ut fordi de hadde forbindelser. De er nå tatt vekk fra, det er jo en gavepakke også til Taliban, at Ariana sitter igjen, studenten uten noen politiske forbindelser eller familiære forbindelser, mens de andre er i Kanada og USA og i Norge. Og det er ingen lederskikkelser igjen til å kunne lage et sånt gryne opprør fra undergrunnen av, eller den type ting? Nei, det er noen lederskikkelser igjen, men det er for, det er, de blir for få, det er for svagt, det er for svake bånd. Noen har jo også valgt å reise tilbake, faktisk, men det er så totalitært det militære regime også til Taliban når det gjelder å stoppe demonstrasjoner, at sånn som det ser ut nå, så ser det helt mørkt ut. Og det merker jeg er liksom litt vanskelig å si når jeg har blitt spurt sånn, er det håp for Afghanistan? Ja. Nei. Ikke akkurat nå. Og da er det sånn, det strider mot min personlighet å si det, for jeg er egentlig en optimist, og det er klart det, at det er alltid håp. Og så strider det mot kanskje litt det der, ikke bare min personlighet, men hele det å være norsk og tenke at jo, diplomati og funker på lang sikt og sånn. Så er det sånn, nei, det har jo bare gått verre.
det har jo så akkurat nå så ser det mørkt ut, og det må vi det nesten bedre at vi erkjenner det at vi har mislykt det så totalt. Hva kan vi gjøre? Det sier det absolutt ting å gjøre, men det ser ikke bra ut I det hele tatt nå for 40 millioner afghanere som sulter og lider og ikke går på skolen og ikke arbeider og ja. Ja, for å bruke Bashir sin egen betraktning da, eller egne ord, altså hva gjør det med deg og ditt syn på islam da, med alle disse liksom, historiene, landene og liksom, hva på en måte, ja, hva gjør det med deg og ditt forhold til religion og liksom det hjernegrepet du har på enhver befolkning I forskjellige utgaver da? Ja, altså jeg har jo merkelig nok et ikke-forhold til religion. Det var jo en av de litt sånn slitsomme prosessene med Bashir var jo en av grunnene jeg sa det var status at han skulle bli med I boken, men han hadde jo en sekundær grunn, eller kanskje en hovedgrunn, som var å konvertere meg til islam. Mm. Fordi da, ja, ikke sant? Hvis du konverterer noen til islam, så kommer du på høyeste plass I paradis. Og det ble etter hvert et sånt familieprosjekt. Da, og det begynte med at han sier en ettermiddag, så sier han sånn, ok, jeg har en utfordring til deg. En challenge, kalte han det. Mm-hmm. Og det var at vi skulle sitte sammen da, og jeg skulle bruke mine beste argumenter for å omvende han til å bli kristen. Han skulle bruke sine beste argumenter for å omvende meg til islam. Den som hadde de beste argumentene vant, og så måtte den andre innordne seg. Og da var jeg sånn, ok, men du, jeg ser det begynner å mørkne nå. Jeg tror jeg må hjem, jeg vil hjem før det mørkner, og kan vi ta det I morgen, liksom? Jo. Og så ringte jeg, hele slekta mi full av prester, så jeg kunne på en måte få litt sånn tips om hvordan jeg skulle gjøre det. Men så var det jo en som sa til meg at, vet du hva, det jo dødsstraff I islam å gå vekk fra religionen, så det ikke en reell challenge. Mm. Det vil jo aldri skje. Mm. Så jeg kunne dra tilbake til han og si det at, vet du hva, jeg jo blitt så glad I deg og familien din, og jeg vil jo ikke at de skal miste deg, så hvis jeg omvender deg til kristendom, så blir du jo drept. Mens jeg blir ikke drept av mine. Så det uetisk av deg å gå videre I det var, challengen? Det var uetisk, men jeg sa jeg vil gjerne høre på deg. Mm. Og da var det jo veldig hvordan jeg skulle bli... muslim, og nå skal jeg gå hjem sånn, og da skal jeg ta en dusj, og så skal jeg legge meg på gulvet, og så skal jeg ja, tenke på Gud, og så skal jeg si noen forskjellige ting jeg skulle gjøre da. Men det som også ble problematisk for meg var jo det, jeg har jo null interesse av å omvende han til kristendom, for jeg jo ikke kristen heller, men det kunne jeg ikke si til han. Fordi at å være ateist I Afghanistan, ja. Det på en måte, da du ikke et menneske. Ja, ikke sant? Jeg hørte folk snakke om det, som lurte på om de som ikke har religion, de sånn at de spiser som apekatter, liksom? De ville I hvert fall aldri sittet rundt et bord eller stått og snakket med en som ikke hadde religion, så kristne på en måte bitt litt skritt over, da. Mm. Så det turte jeg ikke si. Men da, så det på en måte min historie om konvertering I Afghanistan, men så har du da, I denne boka, alle disse muslimer, Bashir, Ariana og Jamila. Jamila som sitter I boka, I hvert fall oppe I Alta, og har jo også lest Koranen, og ser på Koranen med et feministisk blikk. Ja. Og hun jo vokst opp med at hele hennes familie sa, du kan ikke gjøre det, for det står I Koranen, du kan ikke gjøre det, islam sier, og så videre. Så hun bare, når hun blir tenåring, tenker jeg skal faen meg lese den Koranen selv, lære meg arabisk, for jeg skal lese den på originalen, fordi Gud snakker jo som kjent arabisk. Ja. Der står det rett ut hva han faktisk sa til Mohammed. Og når hun leser den, sånn som hun forteller det, så det en åpenbaring, fordi det står, den boken begynner jo med les, lær, ikke sant? Søk kunnskap. Og det der oppfordringen les, som den første ordet I Koranen, til alle. Hvorfor har hun fått vite det bare til menn? Det jo også til kvinner. Altså, på en måte, det mange ting I Koranen som skille mellom menn og kvinner, men akkurat på det å søke kunnskap og ta en del I verden, så det ikke noe forskjell på menn og kvinner I Koranen.
Så hun bruker den boken I da et veldig troende samfunn som et frigjøringsverktøy, og hun reiser rundt da når hun kan og argumenterer mot Taliban den gangen hun kunne, eller med de som har mer. Det mange I Afghanistan som ikke Taliban, men som har de samme holdningene når det gjelder kvinners deltagelse. Det også kultur og landsbykoder og sånn. Og prøver å argumentere skritt for skritt, litt sånn, sånn som Norge holder på med sitt diplomati. Nei, men se nå på dette. Gud sier ikke noe om at jenter ikke kan få utdanning, og det stemmer jo. Det ingenting I islam som frasier kvinner å ikke sant, delta eller ha noen ta utdanning eller gå på skole og sånn, lære noe. Sånn at jeg har liksom ikke noe jeg kan si sånn religion ikke noe for meg. Og ja, det en forferdelig undertrykkende mekanisme, men jeg kan ikke gå ut og dømme religionen for at det har gått dårlig I Afghanistan, for det like mye, altså særlig invasjonen fra Sovjetunionen, da, et ateistisk land I 1979. Altså det like mye krigen som har vært undertrykken eller ført til liksom, framveksten av Taliban. Mm. Du har tre hovedpersoner I denne boken som alle muslimer, og to kvinner som svært så liberale, en mann som ikke det, så det, jeg synes akkurat det med at vi må nok heller, vi må jobbe på, hvis vi skal jobbe med sterkt troende samfunn, så må vi jobbe på lag med det, fordi at det ikke noe, det ligger så dypt forankret I hvert fall land som Afghanistan, at det bare noe man... De muslimer, det veldig viktig for de fleste av dem. De ber jo 5 ganger om dagen, og så det en stor del av livet samfunnet lagt opp etter det. Mm. Så, Det en sånn liten balansegang du som kjenner litt på at du må ha litt I bakhodet også, altså at ikke type, hvis du hadde gått på et veldig sånn frontalangrep, eller brukt veldig mye kapitler og... en del av forfatterskapet ditt på å snakke veldig om religion og islam, at det da også automatisk har blitt tatt som inntekt for eksempel andre folk som tolker boka di som en ren islamkritisk bok, for eksempel. Det veldig fort gjort at liksom, ja, enkelte samfunnsdebattanter eller tidsskrifter på en måte den ene eller andre ytterkanten vil liksom bruke og kanskje det fort gjort å få et stempel også, da. At hvis det dreier seg plutselig om en vekting at det veldig mye religion og mindre retninger, så kan det også tolkes som på en måte at okay, hva det du egentlig, et underliggende islamkritisk prosjekt som jo også jeg kunne kjent på vært ubehagelig og få høre da. Ja, jeg har ikke vært så redd for det, og den boken som kunne nok enda mer falt I en sånn kategori jo den boken som heter To søstre, som handler om to jenter som bor her ute I Bærum av somalisk avstamning som blir med I IS. Mm. Og den jo svært kritisk til islamske miljøer I Norge. Særlig til Islamnett, ikke sant? Hvor de ungdomsorganisasjonen Islamnett, som fører veldig mange, som egentlig alle de som gikk I jihadistisk retning forrige 10 år, hadde vært innom Islamnett. Alle fremmedkrigerne som dro til Syria, så å si, hadde vært innom Islamnett. Selv om de presenterer seg som veldig sånn, nei, vi jo en fredelig religiøs ungdomsorganisasjon, så de også en ekstremistisk organisasjon. Mm. Så gikk veldig sterkt ut mot den, ut mot den moskeen, den somaliske moskeen I Oslo, som sendte koranlærere ut, I en tid hvor mye av dette foregikk under radaren, altså rett før liksom, krigen I Syria virkelig brøt ut. Så der tenker jeg at det jo en hva skal man si, det jo en veldig sterkt islamkritisk bok, men jeg har faktisk sluppet å havne I noe sånn, jeg vet ikke hva folk sier bak min rygg, altså, men jeg tror kanskje jeg har sluppet å havne I noen sånne båser, fordi kanskje det reportasje I det, for at jeg prøver å finne ut hvorfor, hva det med religion som gjør at man kan begå så ekstreme handlinger da, som de gjør ved å bli med I en terrororganisasjon, IS. Og det klart,
vært, når det gjelder Taliban, så hadde de kanskje ikke vunnet uten religion, fordi at når du ikke redd for å dø, det en veldig vanskelig fiende å ha for vestlige styrker. Vi vestlige styrker har jo en masse beskyttelsesutstyr, ikke sant? Du har stridsvogn og pansere og skuddsikre vester og veldig strenge regler for når du kan dra på patrulje, hvordan du kan dra på patrulje, hva som er på plass for at du, altså, hvordan det skal formes, hvilke skyttere som kan være hvor, og så videre. Taliban går bare rett opp til en stridsvogn fordi jeg er selvmordsbombere, de er ikke redd for å dø, de er ikke redd for døden, og det er en og alene religiøst. Mm. Det er ikke fordi, det er ikke for fedrelandet eller landsbyen det er fordi de kommer rett til paradis når de sprenger seg, og det er et faktum. Altså, når jeg sier det er et faktum, altså for dem er paradis er et helt konkret sted. Mm. Og det har jeg snakket med dem så mye om, og også kvinnene som bare forteller meg, ja, du vet at det der er det sånn du bare skrur på kranen, og så kommer det melk ut, og sengen er av gull, og alle de barna du har mistet i livet ditt, de får du tilbake igjen. Altså det er veldig sånn, veldig konkret, det er som om de forteller om et sånn deilig feriested som de har hørt om, men ikke har vært på enda. All inclusive sted. Mm. Så det er klart at det, da er du ikke redd for å dø. Særlig ikke hvis livet er ganske traurig. Mm. Jeg tenker, det er jo, bare se på sånne der utallige, så kan kjenne seg igjen i at et eller annet sted sånn i 6-7-8-årsalderen, så begynner man, skal tenke som her hjemme, da, hvis man kanskje kommer fra et sånn kristent miljø, da, eller at man også har lært at det finnes en gud der ute. Faen, var det mye... Hva er det for noe? Ja, nemlig, nå er det helt bajastemning i nabostudiet her. Er det det? Ja, for jeg lurte også på, hva er det denne messe? Er det denne messen? Hva slags messe er det? Nå er det kanskje noen underholdninger nede som vi burde vært en del av. Men det er ikke sikkert det kommer inn på mikrofonen, da? Nei, bare vi som sitter med øretelefoner og har... Vi har veldig rare, det er som å være med i rike på en måte. Vi har veldig sånne stemmer i veggene. Ja. Det er noen i veggene her som vi kanskje må redde. Det lager litt god stemning og litt sånn, nå falt jeg ut av mitt eget ateistiske resonemang her, men det var jo da at når man er barn, så er det ofte sånn, det kan være at den, skal vi si, jeg vet at du ikke er glad i det ordet av mange grunner, men det er den her hjernevaskingen også, når man begynner med koranskolen med 4-5 år, så er det kanskje vanskelig å og at man kommer plass til liksom egne tanker eller kritiske tanker inn der, men det er jo noe med barn som har sånn stille spørsmålstegn med liksom de enkleste sannheter på sånn, Gud, hva er egentlig en Gud? Og begynner det sånn, og at det der ligger der egentlig og plager dem hele tiden, helt til de blir voksne, og så utforsker de spørsmålet mer og mer og mer. Jeg vil jo tro at det sikkert veldig mange av beleste intellektuelle muslimer som er liksom utad helt, altså, tenker på ateister som, sånn som du sa i sted, da, men at det er utvilsomt noen tanker som har gått innom, det er bare sånn, hva om at det ikke er noe religion, hva om at det ikke er noe Gud, hva da, liksom, hvordan ville dette spilt, hvordan, og at det bare er vanskelig, det finnes kanskje ingen, noen som helst debattforum, eller noen mennesker du kan ha nok tiltro til faktisk bare diskutere det, eller bare lufte tanken, er kanskje farlig nok i seg selv, da, til at det blir... At den tanken er sannsynligvis noe mange har tenkt på, men at du kan ikke si det høyt på noe vis. Fordi jeg ville jo tenkt at en gang du veldig tydelig på det hele livet ditt, så er det dette her som er sannheten, så vil du alltid, men er det liksom på at hvis det er en himmel, er det et helvete da? Og liksom, man stiller veldig noen spørsmålstegn til, i hvert fall sånne, når du er sånne trange, vokser opp i sånne trange intellektuelle kår da. Ja, og i kristendommen, i hvert fall den mer kristendommen vi omgir oss med i Norge for det meste, så er jo tvil nesten en sånn hedersbetegnelse, at du skal kanskje ha gått gjennom perioder med tvil, og finnes han, og finnes Gud, og er det... Altså, og så kommer du tilbake til det, liksom. Ja, og så er det jo noe med at vi har jo ikke så... eller vi da, eller vestlig, altså kristne nordmenn, kan jeg aldri tenke meg, har det der helt konkrete forholdet til hvordan det skal bli paradis, eller hvilke handlinger som fører til helvete og sånn. Mm. Mens i, så den tvildebatten, den har ikke jeg, den finnes ikke i Afghanistan. Eller, jeg skal ikke si at den ikke finnes i islam, for det vet jeg ikke nok om, men jeg tror nok at den,
det sies jo, ikke sant, med reformationen så så byggde alltså kristendomen byggde sig mer fremme men litt men større efter inkvisitionen med en större öppenhet vad var lov att tänka vad det lov att skriva vad var lov att tvile på men så det har du inte haft I islam fordi de forgrunnsfigurene for ulike andre retninger har blitt drept opp gjennom historien I mange, mange hundre år, sånn at den muligheten for tvil nesten borte. Så jeg har turt å spørre noen afghanere om det, men det noen gang du tviler på at det liksom sånn? Og da, de skjønner ikke spørsmålet. Altså det sånn, velger I hvert fall ikke forstå det, bare sånn, altså det ikke mulig å det nesten ikke lov å tenke det, snakke om det en gang. Så det jo det dogmatisk, du skal følge. Og det handler jo også om ulike kulturelle tradisjoner. Det også en kulturell tradisjon I Afghanistan eller Pakistan eller mange av landene da, I Asia, hvor du skal følge også din far og dine forfedre. Du skal følge tradisjonen. Alt handler om å følge og gjøre det samme som forrige generasjon. Men der har du også inn religionene og kulturen. I Vesten så det jo, du skal gå dine egne veier, du skal bryte ditt eget land, du skal I hvert fall ikke gjøre som mor og faren din sier. Altså, sånn det jo noe med at religionen lever jo også I pakt med de samfunnene som vi opererer I. Da. Sånn sett så... Det hadde vært interessant, sikkert, jeg har jo sett også, det var mer når jeg jobbet med to søstre, sånne samtaler mellom ikke sant, ateister, muslimer, kristne, som prøver å ha en slags rundebordssamtale eller en sånn på en scene. Mm. Det jo interessant, men ja, jeg vet ikke helt om vi skal prøve å overbevise andre om, det det jeg bare tenker, I Afghanistan de muslimer, det bare et faktum, det ikke noe å gjøre med, det sånn det. Mm. Det må det gjerne være, og la folk være det de Hadde vi latt folk være det de var, hadde vi, det ikke sikkert Taliban hadde vunnet en gang, altså det noe med det, det en større diskusjon her også, hvem vi I verden? Hvem prøver vi å påvirke med hvilke midler, og hva faktisk gjennomførbart, og hva mulig, og hva rett? Det høres litt ut som inngangen til sånn Louis Theroux-dokumentaren også, sånn litt flue på veggen, men at det som han gjør, jeg vet ikke om du gjør det samme også, eller om du tillater deg selv, eller om du tenker at det for spolerende, men at du pirker litt I sannheter og den verden de lever I, sånn, hvorfor gjør du det? Hvorfor tenker du sånn? Altså, jeg vet ikke hvor mye du kunne tillate deg å gjøre det, men han liker veldig å pirke litt bort I de her miljøene han besøker, bare sånn, ok, men hvordan fungerer det egentlig? Og så kommer det fram liksom både liksom, tvil og angst rundt ting og miljøer han besøker. Da. Jeg vet ikke om du har opplevd noe sånn med det? Jo, det viktig å gjøre det. Det nok, I og med at jeg har vært I såpass ekstreme miljøer, prøver å tenke, det ikke det jeg begynner med. Fordi først prøver jeg å finne ut hva universet deres? Og det ikke sikkert du oppnår det best med å være kritisk. Og så må vi huske på at hvis dette TV-dokumentarer, så spørsmålet også ganske viktig. Det litt viktig at han skal vise at han den som pirker. Mm. Altså jeg kan sitte og pirke, og så ikke alltid du får noe ut av det. Sånn at da kommer det heller ikke med. Da. Det som ble vanskelig med for eksempel disse Taliban-konene, som jo aldri går ut av døra, som helt underdanig, som gjør det de skal, det som jeg egentlig aldri forstod helt var, vil du egentlig noe annet? Eller du ganske fornøyd? De virket så fornøyde, disse, for de hadde jo litt penger nå, og Bashir kom hjem med god mat og fine klær og alt mulig til dem. De slapp jo å gå I noen butikk selv. Men jeg, altså, bare kritisk spørsmål jo sånn, men du, har du ikke lyst til å gå... og så prøve de skoene selv i den skobutikken. Nei, han velger så fint, han. Mm. Men du har ikke lyst til å prøve det. Altså, det var jo som en mann I den familien som kom hjem med alle klær, det var broren til Bashir, egentlig. Og det var sånn, så viste de meg hva han kom til, men det var liksom BH, undertøy, neglelakk, liksom. Du har ikke lyst til å prøve. Så han kjente størrelsen til alle kvinner I familien. Mm. Du har ikke lyst til å gjøre det selv, da. Nei. Altså, så jeg fikk aldri noe svar på det. Det slik?
du har aldri blitt eksponert for at noe annet mulig. Mm. Det ikke de kvinnene som revolusjonerer. Sånn, Ariane jo en som kunne revolusjonert fordi hun har sett at noe annet mulig. Ja. Men det som forblir ubesvart i den boka kunne de tenkt seg noe annet? Jeg har ikke noe svar på det, jeg vet ikke. Men de ytret aldri noen gang. Jo, de sa, vi kan være irritert på Bashir, og vi kan krangle med han, og det sa jo han også, da jeg sa det, vi kan krangle med konene. Men det betyr ikke at de ønsket seg en større frihet for dem. Altså selv jeg, når jeg hadde gått rundt i burkaen i alle de ukene, tok av burkaen og følte meg helt naken. Herregud. Når jeg går ut av det rommet og bare tenker, noe, kan noen se hvordan jeg ser ut? Det noen uker. Altså for dem å forestille seg og gjøre noe annet enn de har vokst inn i, det mange barrierer der. Så det, men igjen, det fikk jeg ikke noe ordentlig svar på. Kan det være noe sånt, altså, et sånt relativt sett, ta disse konene her, da, så relativt sett, de har en velstand og privilegier som de har sammenlignet som resten av befolkningen ikke har, og at det typ de velger da litt sånn som, det egentlig ganske parallelt til Vesten også, hvor du ser veldig mange, ta eksempel kvinner som velger å bli i forhold hvor de ikke nødvendigvis lykkelige, men de vil ha livsstilen, de vil ha ressursene, de vil ha det livet de har, og da får du heller på en måte, det viktigere enn på en måte alt det andre som man kanskje vil stille seg med, vil du ikke liksom gå ut og finne på et annet type forhold, vil du ikke liksom lyst til å leve et sånt type liv? Nei, men sånn, det er det. Det er det relative liksom, velstand og privilegier man har, vil man egentlig ikke fjerne seg bort fra, for det trygt, og det forutsigbart, og det liksom det man kjenner til. Og det funker, og man føler seg så lykkelig i det, stort sett. Men altså, og da er liksom, hvorfor utforske de andre alternativene da, som på en måte ikke virker, som virker så fjernet og distansert, og liksom, hva mer skal det gi meg egentlig? Jeg vet ikke. Ja, altså akkurat disse kvinnene har ikke noe valg. Altså, det er ikke noe, det er ikke noe som heter skilsmisse i Afghanistan nå, det finnes ikke. Sånn sett, så de har ikke noe valg, men når det gjelder de andre eksemplene, så... Men i og med at du sa at de var så lykkelige, ikke sant? Altså, ja, eller de virket fornøyd. Så hadde det vært en annen litt sånn, det hadde vært litt vondere case, men at de virket som de var lykkelig fornøyd med den relative velstanden og privilegien de hadde. Da. Ja, og også noe med som familiens overhode, da, patriarken Bashir, han var jo også en type som, altså, som var seg sitt ansvar bevisst. Han var veldig opptatt av at hvis ikke mine koner fornøyde, så blir det jo ikke noe hyggelig for meg heller. Liksom. Da, altså, det er jo noe med ting skal være rettferdig. Disse tre konene har vært sitt rom, og da er det tredje hver natt hos hver av dem. Og det er system som det kan du ikke liksom gjøre noe på. Du kan ikke ha en favorittkone, eller gi liksom, henne noe du ikke gir til de andre. Eller. Så det er veldig sånn, men det er jo ikke alle afghanske menn som er rettferdige. Da det skaper konflikter, ikke sant? Så til det at han styrer dette husholdet etter de riktige reglene, og blir ikke noe hyggelig for han hvis ikke de fornøyd, for da vil de hevne seg på alle mulige vis, som man kan tenke seg. Så det noe med at de, og også alle elsket han, altså han var jo, ikke sant, det merkte jo jeg også, at han var jo karismatisk, og det, sånn, de var glad i han alle sammen, liksom. Så var han også rettferdig. Og husker på en måte hun, de var jo gravide samtidig, og hun ene da, som fødte rett før jeg dro, som også sier om, ok, hva kan hun styre over? Hun våkner opp, skjønner at nå føder jeg snart, liksom, så går hun ut i bakgården, Bashir våkner opp og sier, vi må ta deg på sykehuset. Du, nei, jeg vil ikke på sykehuset, for hun, forrige barnet ble født på sykehus, som døde. Ja. Jeg vil ikke på sykehus, for da han døde jo. Bashir maser på at, jo, nå drar vi, og hun er bare sånn, nei, gå og legg deg, dette fikser jeg selv. Ikke sant? Det er noe sånn, det er ikke han som bestemmer over alt, han får ikke gjort noe, hun vil føde hjemme, så går hun inn på babet, eller det er egentlig en sånn do sånn, med hull i gulvet, og så er det en vask, det er det som er der. Hun setter seg på en liten krakk, og altså en lav krakk, uten beina, helt alene. Bashir har sovnet, føder i barna, det går fint. Svigerinnen står der med en saks, så det går helt fint. Og så er det, jeg var der da dagen etter for å hilse på det nye jentebarnet som ble født. Sånn at det er noe med, du kan liksom ikke feike den der lykken der hvis han var en mishandler. Eller, men det er det at hvis du har
han har egentlig all makt, så hvis han var en slem kjiping, som veldig mange afghanske menn faktisk viser å være, ikke minst veldig mange svigermødre, altså det veldig mye fordi at det så mange som ikke har egentlig noe annet ut, på en måte utkomme, eller noe de kan, altså de har frustrerende liv da, så de tar det ut på de nærmeste, så kan jo sånne familier med tre koner, det kan være et rene helvete for alle, mishandlingsslag. Veldig mange av de selvmordene blant unge kvinner jo også på grunn av handlingen fra svigermor. Mm. Ikke sant? Så det var jo en som plutselig, en rømling som kom til huset, som hadde sånne svimerker, brennmerker overalt, så hun hadde rømt fra en sånn en mishandlende svigermor, en sånn familie. Hvor da Bashir skulle, ikke sant? Han var også sånn som ordnet opp sånne saker, og så giftet han den bort til en talibansoldat av seg i stedet for å... Mm. Sånn at... ja, lang... Eller, veldig detaljert svart har inkludert en fødsel på når man lenge nok et sted så det noe med ja, dette går så inn i livet de baker brød, de passer på hverandres barn de slår hverandres barn altså, det bare det livet ja. De tenker seg ikke noe annet og det lurte jeg på, disse tenåringsjentene som hang rundt, altså nevøren eller niesene da, og døtrene og det var så mange generasjoner i det huset som også liksom, når jeg spør dem hva de ønsker seg av livet, så det sånn, nei, de gleder seg at de skal gifte seg da. Og ja, men har du lyst til å bli noe annet, kanskje liksom, ta en utdanning, ingen av de har gått på skolen, nei, jeg har ikke lyst på. Nei. Men sånn at det, alle de der svarene vi er vant til å få på TV da, sånn, ja, jeg vil bli lege, jeg vil bli lærer, blant Taliban så det på en måte, nei, de skal gifte seg, de skal få så mange barn som mulig. Mm. Og igjen, var de ærlige? Jeg vet ikke, men det var det de kjente, det var det de visste. De snakket mye om hva de skulle ha på seg i bryllupet sitt, for det den ene dagen i livet hvor de skinner og på en måte i høysetet, det er bryllupet. Fikk du noe inntrykk altså, at i akkurat den familien der, fikk liksom kvinnene dekt sine behov? Altså sånn type snakket i noe som helst, noe som kunne... som på en måte var sånn indirekt om sex, for eksempel. Altså en kveld, og så på en måte at han roterte rundt, og så... fikk liksom noe som innpass eller fått en sånn type snakket de noe om det, om den type sånn veldig private ting? Ja, altså til dels og på en måte de, hva skal man si de snakket litt mer i koder da, og jeg var også litt forsiktig i hva jeg spurte om, men jeg var innom det for at jeg tenkte at det var litt viktig og da fikk jeg svar på at det altså ikke konkret sånn at sex var viktig for dem, men altså at de hadde et levende sexliv, at det betydde noe, at liksom, om mannen var sliten, eller om mannen var i krig, eller altså, når mannen kom hjem, altså, og litt sjalusi nå mot denne nye kona, da, 16-åringen, men også kunne de ha sånne uttrykk som, det som var liksom minimumsfaktoren her, var egentlig tolken, for det var en ung jente, kjempesøt, flink jente, men som selv ikke var gift, så hun var jo hele tiden når hun skulle oversette den type ting. For disse som gift, ikke som har vært gift med han i 12 år, i hvert fall de to eldste de gifte seg med han cirka samtidig, som har en helt annen røffet i forhold til de temaene, mens hun tolken satt sånn. Jeg vet ikke om jeg tør å oversette dette. Og bestemoren hadde uttrykk også. Men nei da, så det var ikke noe som jeg liksom kom til bunns i, men det er jo ikke så mye annet å drive med. De hjemme hele tiden. Mm. Så det jeg har fått fra andre kilder også, for eksempel sånne afghansk kvinnelige, det er noen sånn muntlige dikttradisjon, som er en slags type dikt som egentlig kalles for knivstikk, for det er veldig sånne korte, nesten liksom, limerikaktig nesten, men altså alvorlige ting, da, kanskje fire linjer. Mm. Der er det også veldig mye om sex. Og der er det ofte den gamle mannen som du ikke vil ha, men den unge jeg møter i åkeren. Ah. Eller altså, sånn, den kjærligheten du ikke kan få, men som du får allikevel. Eller. Mm. Så det er jo egentlig, jeg har med noen av de diktene i bokhandleren i Kabul, så har jeg et kapittel på dette her. Men det er absolutt levende, det er jo en sånn emosjonell kultur også, og så sitter jo kvinnen også hele dagen og prater. Da. Det er jo litt vakkert, altså så begjær og...
fantasi lever videre gjennom på en måte, poesi og dikt. Da. At den type ting ikke så akseptert som en kunstform nesten så globalt. Ja, absolutt. Og det noen som har gått rundt og samlet disse, for det har bare vært muntlige, muntlige dikt som har gått. Og noen av de desperate, noen av de liksom før selvmordet. Så det jo disse ikke sant, temaene, da, liksom, liv og død og begjær og kjærlighet, men også overgrep og manglende frihet. Så alt dette de samme menneskene da, som har alt det i seg. Mm. Skal du tilbake til Afghanistan da? Nå har jeg sånn 20 års syklus, da, så jeg tenker at jeg skal tilbake om 20 år. Og da du? Nei, da jeg jo 70 da. Ok. Så, og det faktisk det som fint da, med å være forfatter at altså forfatteren går ikke ut på dato med mindre du selvfølgelig, du følger ikke med lenger, eller du mister det på en måte. At den friheten som jeg har skjønt at du har også, ikke sant? At du driver ditt eget, at det liksom fint som forfatter, du kan egentlig bare dra ut med en notatblokk og en penn, og nå gjerne en opptaker da. Og så får det bli som det blir. Blir det ikke noe bra, så er det ikke noe, men det ikke noen veien, for det ikke noen som må plukke deg ut til nei, du blitt for gammel til å jobbe på TV, du blitt for gammel til det ene med den andre, eller går av med pensjon, statlig pensjon. Så jeg tenker jeg kommer til å skrive bøker til jeg stuper, altså. Ja, det høres som en holdning jeg kan like, og til man blir lei. Altså bare gjør de ting, og det den friheten å kunne ha liksom, til å, både det å være forfatteryrker, det så fint. Det derfor det så mange som drømmer om det. Jeg tror det en ting som sånn, de har gjort en bok, en drøm for mange, og det litt status, men det også bare sånn, det å leve av det, og det at det så vanskelig å komme dit og leve av det også, jo at det utrolig mange som søker dit og prøver, og det jo bra, for da liksom, det blir jo en filtreringsprosess, hvor liksom, man får, som leser får man liksom skummet fløten av det beste. Mens det veldig mange som prøver, da, og det jo sånn, asymmetri som bare kulturen alltid har hatt. Da. Musikk, film, bøker, alt. Mm. Man vet ikke hvor heldig man på den andre siden. At man bare kan sitte og bare kjøpe den beste boka. Så man har filtrert gjennom alle mulige kanaler, og så kan man bare skumme fløten. Ja, det er superfint. Og så tenker jeg også det med altså forfatteryke er jo nettopp en ting, at det ikke går ut på dato, men at du faktisk du bare bygger opp kunnskap og erfaring. Så det å komme tilbake nå etter 20 år, og så komme tilbake igjen senere. Jeg husker den jeg var i, jobbet rundt omkring i verden og dekket kriger, så var det liksom særlig sånn franske aviser og italienske aviser. De hadde ofte liksom grand old ladies som var opp i året, og som var, ikke sant, hadde kanskje mer ro, mer tålmodighet, kunne liksom sitte lenger, men var også der hvor liksom kulde suste. Men at det er... altså du kan huske altså jeg har møtt krigskonsulenter som husker Vietnamkrigen eller var der eller husker i hvert fall Koreakrigen, altså nå begynner de å dø ut men det at man om 20 år da kan jeg liksom ja, jeg dekket jo det første Irak, eller andre Irakkrigen og første Afghanistankrigen, at du plutselig blir en sånn du blir levende historie da fordi det jo det jeg holder på med jeg er jo en hva skal man si, jeg jo en dagens historiker, altså jeg dokumenterer det som skjer her og nå, og det jo reporterens rolle da, og etter hvert så jo ting jeg gjort, på en måte gått inn i det som pensum for barna våre på skolen, 22. juli ikke minst, ikke sant, men også altså, krigene før det, så ja, nei, jeg tenker at jeg kommer nok til å fortsette å prøve å samle stoff til bøker. Det godt å høre, og så må jeg si takk til alle som har hørt på og sett på. Ja, 50-50, hørt på og sett på, som vi sa innom i starten her. På vegne av de, tusen takk for at det har vært veldig interessant. Kjempegøy å prate med deg. Og vi har aldri møtt hverandre før, så dette her gleder jo som kniv i smør. Og det var jo, jeg tenker det er veldig mange, jeg fikk masse andre sånne ting som jeg unnlot, altså sånn samfunnsspørsmål, ting. Jeg føler vi kunne prate om veldig mye mer, så hjertelig å komme tilbake igjen når som helst. Tusen takk. Så er det noe sånn sted du vil sende folk, og hvis de har lyst til å lese afghanerne, kjøpe den, er det liksom, er noen signerte bøker noen sted, er det noen godsaker, noen linker du vil sende folk inn i, eller bare gå i bokhandleren? Det er vel bare å gå i bokhandleren, eller på nett,
og hvis, jeg tenker sånn, hvis de vil få en signert bok, så kan de jo henvende seg til deg da, i og med at du så god til å ta imot leserhenvendelser. Så vi, bare, vi kan ta, lage en portal her, en sånn signert portal, du sitter og absolutt. Signerer 100 bøker her. Ja, men helt klart. Oh, okay. Men strålende, da det bare å løpe ut og sjekke ut afghanerne, og så må jeg si igjen, tusen takk for praten.